Det er styringsgruppa for kommunens planstrategi. De har begynt sitt arbeid, og dette arbeidet er ganske komplekst, som vi vet. Og for at alle nye og gamle kommunestyrerepresentanter skal ha det samme utgangspunktet, så inviterer styringsgruppa til et felles oppstartsmøte for hele kommunestyret. Og det er den 12. mars. Så noter dere den datoen. Og det kommer mer informasjon om programmet senere. Og på dette oppstartsmøtet så skal man gå gjennom planverk, oppdaterte statistikker og overordnede føringer, slik at alle har et felles utgangspunkt for diskusjoner om hvilke planer vi trenger for å nå de mål vi har satt oss. Det oppfordrer spesielt til de som har mye erfaring om å møte opp, for vi trenger deres kompetanse og erfaring. Så står det her, det er viktig at vi drar i lag. Da er informasjonen gitt, og det var altså den 12. mars. Så setter vi kommunestyret og starter med navneoppropet. Ja, Anne-Kari Holm, hun er her, så vidt jeg vet. Jens Brynhild Bakke, Senterpartiet. Ragnhild Saakvitne, Senterpartiet. Toril Grimseth Husby, Senterpartiet. Kristoffer Berger, Senterpartiet. Linn Laupes, Arbeiderpartiet. Solveig Kristine Østby Vitanza, Arbeiderpartiet. Helge Bergseth Bangsmoen, Arbeiderpartiet. Kolbjørn Veme, Arbeiderpartiet. Siv Hege Kristiansen er ikke kommet riktig enda, men hun kommer. Men Cato Letten Strøm, han er vara. Er han kommet? Ja. Det er bra. Ja, fint, da tiltrer du. Og så, når Siv kommer, så går du ut, og hun kommer inn. Men det forutsettes at du følger hele saken igjennom. Stein Engen, Arbeiderpartiet. Johan Johansen, De Grønne. Vibeke Julstrud, De Grønne. Simen Paulsen, De Grønne. Linn Elisabeth R. Andersen, Rødt. Erling Rennemo Melsom, Rødt. Jan Tore Harling, Rødt. Fridtjof Dahlen, SV. Roy Eilertsen, SV. Han meldt forfall, og Gunn Morna Ekkonnes er vara. Hun er til stede. Joachim Carlsen, Venstre. Tor Håkon Edqvist, Høyre. Fredrik Holm, Høyre. Bjørge Kristin Lund, Høyre. Elin Margrethe Alexander, Høyre. Roald Lund har meldt forfall, og i stedet kommer Kirsten Varberg. Det er bra. Håvard Tafjord, Høyre. Truls Breda, Høyre. Ragnhild Løken, Høyre. Jan-Erik Herft, Høyre. I stedet for han kommer Ole Marius Stål Torvmark. Er han her? Det er bra. Sandra Elise Alexander, Høyre. Terje Martin Lie, Høyre. Simen Muru Gunnarsen, Høyre. Dagfinn Sterk, KrF. Per Egil Evensen, FRP. Camilla Gretland, FRP. Henrik Rød, FRP, har meldt forfall, og i stedet for kommer Frank de Brå. Per Kristian Dahl har meldt forfall, og i stedet kommer Trond Grandal fra Pensjonistpartiet. Nils Hagstuen, Pensjonistpartiet. Laila Tajet Andersen, Pensjonistpartiet. Ja, og dette var det. Da har vi gjennomført oppropet. Ja. Så
Er vi kommet til innkallingen? Kan innkallingen godkjennes? Det kan den. Så er det godkjenning av saksliste, og her har jeg noen forslag til endringer. Det er at den siste saken som i dag står oppført som en referatsak, det er sak 7. Prosess for etablering av nytt arbeids- og aktivitetssenter for psykisk utviklingshemmede, at den gjøres om til en politisk sak. Er det i orden for forsamlingen? Det er det. Da flyttes den, ja, den kan bli stående der den står, egentlig. Så er det forespørsler. Er det noen som har forespørsler? Ja, Fredrik Holm har forespørsel. Har du det, ja? Det var greit. Jeg hørte ikke hva du sa faktisk, for du ikke hadde noen mikrofon. Ja, kom igjen. Vær så god. Dagfinn Sterk. Ja, ordfører, det er bare en ting som jeg savner i sakslista, og som tenker at det enten må det snart komme opp, eller så må vi få vite at det ikke kommer opp. Og det er dette med kvalitets- og utviklingsrapport for Haldenskolen 2019. I mai i fjor så vedtok kommunestyret enstemmig etter forslag fra Kirsti Brekke Myrli fra Arbeiderpartiet at saken ble utsatt. Og da er spørsmålet, skal den da forsvinne helt, eller kommer den opp på en eller annen måte? Jeg vet at den ikke kommer opp i dag, men jeg bare kommenterer at den står ikke på sakslista i dag heller. Så kan du gjenta hvilken sak det var? Nei, altså den saken oppe i kommunestyret 23.5. i fjor, kvalitets- og utviklingsrapport, Haldenskolen 2019. Der står det i protokollen at Kirsti Brekke Myrli foreslo at saken ble utsatt, og det ble vedtatt enstemmig utsatt saken. Og da er spørsmålet om den kommer opp eller ikke. Og jeg nevner dette fordi det har altså med sakslista å gjøre. Takk. Ja, takk for det. Det er bra at folk følger med og er våkne. Jeg skal ta dette opp med kommunedirektøren og komme tilbake til spørsmålet. Når det gjelder denne sakslista her, kan den da godkjennes med den endringen som er foreslått? Det er bra. Så er det godkjenning av protokoll fra forrige møte. Kan den godkjennes? Det er bra. Det kan den. Så er det sak 2020, nummer 20, endring budsjettdokument. Nei, du har riktig. Du har helt rett. Jeg fikk ikke med meg forespørselen. Du har meldt en... Ja, vær så god, Fredrik Holm. Ja. Er det noen flere som har forespørsler? Tor Edqvist? Så er det Nils Sagstuen? Nils Sagstuen har forespørsel. Det var vel det hele. Da er det tre forespørsler som vi kommer tilbake til. Sånn, da starter vi på selve sakslisten. Og da er første sak, det er endring i budsjettdokument. Er det noen som har noe på hjertet i forbindelse med dette, denne saken? Vær så god, Dagfinn.
Takk, ordfører. Jeg jo glad for at dette kommer opp. Jeg var litt redd for at den første punktet der, at Kirkelig Fellesråd hadde mistet 300 000 kroner. Da hadde de ikke fått noen kompensasjon da, for dette med pris- og lønnsstigning. Det to kommentarer til dette. Da. Altså, det ene at kommunedirektøren i sitt opprinnelige budsjettforslag hadde skrevet 12,3 millioner. Men i innstillingen til formannskapet, der stod det 12,6 millioner, men det stod ikke noen beskjed om at det beløpet var endret. I budsjettforslaget fra Høyre og Kristelig Folkeparti så hadde vi fått med det, så vi skrev 12,6 millioner, og vår representant i kommunestyret da vi behandlet budsjettet, nevnte også dette, informerte kommunestyret om det, men det ble ikke fulgt opp der og da. Men jeg er glad for at det senere er blitt gjort, for det må være riktig, og det var tydeligvis det som var tanke fra kommunedirektøren fra starten av. Da kan jeg godt fremme kommunedirektørens innstilling. Takk. Det noen flere kommentarer til saken? Da det fremmet et forslag fra Dagfinn Sterk. Kan vi slutte oss til det? Det kan vi. Da den vedtatt. Så kommer vi til sak 2020, nummer 21, og det økonomirapport per november 2019. Vær så god, Elin Alexander. Takk, ordfører. Kommunestyret. Senk en litt ned, jeg. Ja. Ja, dette handler jo om økonomirapporten fra november, så det har jo gått noen tog etter det. Det er jo en stund siden, men jeg har noen ting jeg ønsker å kommentere, som jeg også kommenterte i formannskapet, men da var jeg ikke helt fornøyd med den gjengivelsen fra Halden Arbeiderblad, og tenkte at det var det jeg sa, så tenkte jeg at nå har vi i hvert fall dokumentasjon her, så derfor så ble jeg motivert til å ta det en gang til, og så har jeg tenkt litt igjennom saken også, det hjelper å tenke og bruke litt tid. Det jeg ønsker å si noe om, det handler om, det er jo mange ting en kan ta opp her, og det er mye bra. Men jeg ønsker å ha en bemerkning rundt prognosene som går på NAV, hvor det et underskudd på 14 millioner kroner. Det sammensatt, det forskjellige årsaker til det, men en av årsakene blant annet, som det står i teksten, jeg leser teksten, i tillegg, og da går det på arbeidsavklaringspenger. Og her leser jeg rett fra teksten i økonomiplanen. I tillegg det også virkninger fra nytt regelverk når det gjelder arbeidsavklaringspenger. Flere personer som har fått stans i statlige ytelser blir sosialhjelpsmottagere. Sitat slutt. For det første så synes jeg det beklagelig overfor de personene det gjelder. Og det ikke og heller ikke verdighet i det. Så der tror jeg vi kan være veldig enige. Og så ble det også kommentert i formannskapet at det var regjeringens villede politikk. Og jeg skal strekke meg så langt at det regjeringens villede politikk at ikke noen skal gå lenger enn 3 år på arbeidsavklaringspenger. Da bør det være en stans der, men forutsetningen for at det skal gå bra, det jo at de da avklart. For den innstramningen, den går fra 4 til 3 år. Og vi som har lest litt i historiebøkene, den jo ikke veldig langt tilbake, vet at det var ikke 4 år, det var 5 år, det var 6 år. Og da går du på en usikker, passiv ytelse, hvor du på en måte ikke kan se inn i glasskula. Det ikke greit.
Disse som kommer over på arbeidsavklaringspenger, det ble jo I sin tid en ytelse I stedet for tre, for å på en måte effektivisere og være lettere å avklare, og det har kanskje ikke blitt så mye lettere. Men I hvert fall så det viktig nå at vi kan ha noen forventninger til NAV hvordan dette skal håndteres. Bare for å avslutte. Jeg har lyst til å presisere at denne endringen kom som en lovendring I juni 2017. Den ble effektivisert 1. januar 2018, og da kan man kanskje si at det en systemfeil. Jeg vet ikke hvilket uttrykk jeg skal bruke, men vi forventer I hvert fall fra Høyre at de som går på arbeidsavklaringspenger avklart innenfor de tre årene, eller så må de få en utvidelse. For det kan de få av medisinske grunner. Ellers så støtter vi det vedtaket som kom I formannskapet, og også tilleggsforslaget som vi synes var veldig bra. Det kom fra Arbeiderpartiet. Takk. Ja, det bra. Helge Bergseth Bangsmoen, vær så god. Takk for det, ordfører. Det vel ikke noen overraskelse for noen at jeg ikke helt enig I den forrige taleren her. Jeg skal også gjenta noe av det jeg sa I formannskapet. Men jeg begynner med økonomirapporten på litt overordnet nivå. Ja. Økonomirapporten for november den viser en oppside på overordnet nivå når det gjelder skatteinntekter, finanssiden, utbytteinntekter og øvrige merinntekter. Men det viser seg samtidig fortsatt å være store utfordringer på den underliggende driften. Spesielt må utviklingen innenfor de store tjenesteområdene sies å være grunnlag for en viss bekymring. Og det gjør det nødvendig med sparsomlighet når det gjelder et eventuelt spørsmål om bruk av midler avsatt I disposisjonsfond, som I hovedsak kommer av høyere skatteinntekter I kommunesektoren enn forventet. Det ikke slik at siste års høye skattevekst kan forventes å vedvare for kommunene sett under ett. Ordfører, vi har nå noen tydelige utfordringer som vi trolig drar med oss også inn I det året som ligger foran oss. For eksempel utviklingen fra forrige rapport I oktober til rapporten for november innen NAV foruroligende, og noe som det spesifikt må ses nærmere på. Her ser vi nå faktisk konturene og en direkte konsekvens av regjeringens innstramminger I AAP-ordningen. Innstramminger og endret regelverk rundt statlige ytelser fører til en ytterligere belastning for kommunale budsjetter. Jeg vil påstå at det litt overraskende at andre partier, representert her I dag, med åpenbart sterkere tilknytning til regjeringens politikk innen området, ikke har kunnet forutse dette, og tatt høyde for det I budsjettet som det har blitt styrt etter I Halden I 2019. Endringen I AAP-ordningen jo tross alt konsekvenser av en villet politikk på nasjonalt nivå. På lokalt nivå så ser vi nå at avstanden til arbeidslivet bare øker for enkelte, stikk I strid med politiske ønsker om å bekjempe utenforskap og sørge for at det skal være like muligheter for deltakelse I samfunnet. Og stikk I strid med vårt samfunnsmål om økt sysselsettingsgrad. Noen vil kanskje hevde at det mest snakk om en systemfeil, når personer som mottar arbeidsavklaringspenger ikke blir avklart I forhold til arbeid og arbeidsevne innen tre år. Jeg mener at det blir litt for enkelt å si, når vi vet nå hva disse innstramningene I regelverket potensielt fører til, ved at enkeltmenneskers situasjon blir enda mer uavklart og enda vanskeligere. Det hjelper lite fordi dette gjelder å skylde på systemet, når det disse selv som må ta byrden det innebærer å stå lenger unna arbeidslivet, og som eneste mulighet blir nødt til å søke økonomisk sosialhjelp. Som det fremkommer I økonomirapporten, fører endringen I AAP-ordningen til langt flere mottakere av økonomisk sosialhjelp I Halden kommune. Det en utvikling vi nødt til å ta tak I.
Jeg sånn sett glad for at et samlet formannskap kunne stille seg bak samarbeidspartienes forslag til vedtak i saken. Og følgelig nå så ønsker jeg da å fremme formannskapets innstilling. Skal jeg lese den opp? Jeg kan høre. Ja, nei. Punkt 1. Økonomirapport tas til etterretning. Punkt 2. Endringer i regelverket for AAP har store konsekvenser for enkeltmennesker og for kommunen. Kommunedirektøren bes derfor om, i forbindelse med økonomiplan 2021-2024, å legge frem en oversikt over konsekvensene for Halden. Dette gjelder omfanget av økonomisk sosialhjelp, mottaker av økonomisk sosialhjelp, hvilke tiltak som finnes eller vurderes igangsatt, og en vurdering av endringene i AAP-ordningen. Hva endringene i AAP-ordningen betyr for mulighetene for å komme tilbake i arbeidslivet og øvrig deltakelse i samfunnet. Takk. Ja, takk for det. Da har vi neste mann på talelisten. Det er Dagfinn Sterk, KrF. Ordfører, kommunedirektøren sier jo klart fra at driftssituasjonen den er krevende. Vi har opplevd mer utgifter til skole, barnevern, til NAV. Så har vi fått ekstra skatteinntekter, og som foregående taler sa, så kan vi ikke forvente at disse skal fortsette. Allikevel, til tross for disse ekstra, store ekstrainntektene, så får vi da et overskudd bare, vil jeg si da, på 18 millioner kroner i overskudd. Og det tenker jeg. For dette med hva vi ser bakover, det kan vi altså ikke gjøre så mye med, men novemberrapporten skal hjelpe oss til å tenke ut hvordan skal vi handle fremover. Det er derfor viktig at vi ikke ligger opp til økte driftsutgifter som på sikt kan undergrave våre primære oppgaver som kommune. Jeg forstår at posisjonen den vil mye flere partier som tenker at nå må vi gjøre noe, og det skal de ha ros for. Men mange signaler kommer av ting man gjerne vil ha gjort. Og de peker alle mot økte utgifter. Hall, Tisterdal, Museum Feiegården, Jordvern, ASAK. Jeg er usikker på hvor de vil lande helt til slutt, da. Det vet vi enda ikke. Og hvilke innvirkninger dette vil få på økonomien, så vi får vente litt å se. Men jeg vil bare peke på at det er signaler som alle er gode i for seg, men som peker på økte driftsutgifter. Fordelene ved politisk makt er at man kan si ja til mange gode formål. Bakdelen ved politisk makt er at man bør si nei til mange gode formål. Jeg håper derfor posisjonen kan ha en sunn økonomisk styring fremover, for økonomirapporten for november den viser hvor viktig det vil være. Takk. Takk til Dagfinn Sterk. Da har Elin Alexander Høyre bedt om ordet. Takk, ordfører, kommunestyret. Ja, jeg skulle jo vært smart av å bedt om ordet etter representanten fra Arbeiderpartiet, så burde jeg ikke gått opp to ganger. Men sånn er det. Det er riktig det som ble sagt, at det har vært regjeringens villede politikk. Bakgrunnen for det var at regjeringen så, med statsråden i spissen, at her gikk veldig mange personer på en passiv ytelse som handlet om en avklaring. Det ligger i ordet. Og at disse personene går over, sklir over og blir sosialhjelpsmottagere, det beklager jeg. Og det synes jeg er trist, og jeg kjenner faktisk en del som gjør det. Men så er det vel sånn, ordfører, når vi får en lovendring, så er vel vi som kommunestyre og administrasjonen forpliktet til å følge opp en lovendring. Og jeg skjønner at Rom ikke er bygd på en dag. Det vet vi, det sier historien oss. Men nå har det gått 2,5 år, og da synes jeg det er vanskelig å lese den setningen som jeg leste i stad fra dokumentene, at det er på bakgrunn av en lovendring at vi er der vi er i dag, og det skjedde for 2,5 år siden. Vi er ikke uenige i forhold til de som går der, men jeg er helt uenig at
regjeringen får skylda for noe som skjedde for 2,5 år siden, som vi ikke har klart å følge opp her i Halden kommune. Så jeg håper jo med det vedtaket, og det, ikke minst det gode tilleggsvedtaket som vi har nå, at vi får nå litt mer oversikt og får opplysninger om og får tilbakemeldinger om hvordan det skal håndteres fremover. For gå på sosialhjelp ikke ordentlig for noen, og jeg vet jo, det flere som ikke ønsker å gå på sosialhjelp. Hva skjer da? Noen får hjelp fra, fra pårørende, andre lever på sin partner. De går drastisk ned i inntekt, nettopp for det å ta imot. Det fortsatt sånn å være sosialhjelpsmottaker ikke noe ordentlig. Så jeg synes det innmari viktig, dere, at vi ikke så opptatt av å skylle på regjeringen, men opptatt av å få iverksatt lovendringen som bestemt for 2,5 år siden. Takk. Takk til Ellen Alexander. Da det ingen flere... Ja, det bra. Erling Rennemo Meldsom. Ja, ordfører. Veldig glad for Eli Alexander. Hun prater som en ekte rødt kvinne, og det setter jeg stor pris på. Når man skal ha en utredning, når NAV skal ha en utredning, så snakker man om mye om arbeid, men det like mye også en utredning om folk i stand til å jobbe og gå over da til en uføretrygd. Og vi vet at veldig mange mennesker går på sosialhjelp i lang tid før de eventuelt får en uføretrygd, og når de da får uføretrygden sin, så blir den beregnet ifra de siste årene de har vært i arbeid eller fått offentlige ytelser. Og derfor får disse menneskene ofte svært lav pensjon i forhold til hva de skulle hatt. Så det er en liten merknad, og Rødt er helt enig i forslaget til vedtak. Ja, det er bra. Da har vi Nils Sagstuen. Arbeiderpartiet? Nei, forresten, Pensjonistpartiet. Beklager. Ja, ordfører. Jeg sa ikke noe i formannskapet, så jeg får få lov til å si litt her i denne saken. Jeg nok på linje med de som leser denne rapporten med bekymring, stor bekymring. Da vi har da NAV og skole, oppvekst, til sammen 36 millioner 12, 14 og 22, så er det stor bekymring. Og det er jo et forhold som har feilsortering gjennom hele året, og har vært i hele året, og ikke blitt noe justert, så vil jo det også da få innvirkning på 2020-budsjettet. Det er jo sånn at kommuneloven er jo helt klar på at det skal, da det blir avvik, så skal det da justeres fortløpende. Det sier kommuneloven, så langt jeg kjenner til. Det har ikke blitt gjort. Da vi har så store summer og så feil som det er her, så leser vi også da at administrasjon, det gjelder skole, administrasjon og tillitsvalgte, at de også da signaliserer at i skolen så er det flere som ikke får oppfølging, at det de har krav på. De får ikke de ekstra timene som da er nødvendig. Og det er synd, det er ganske mange timer som går bort da til de som trenger det mest. Da det gjelder NAV, så er det jo ganske ille at man ikke da har midler som man kan ivareta de som trenger da støtte, de svakeste som trenger støtte. Så egentlig så har jeg et forslag til vedtak.
Jeg vet ikke om det kan ses som et tilleggsforslag. Forslag, jeg leser det bare. Økonomirapporten som omhandler desember legges fram med nødvendige justeringer slik at tallene som fremkommer der kan ses opp mot vedtatt budsjett for 2020. Deretter foretas også nødvendige justeringer i budsjettet for 2020. Takk. Jeg vil bare føye til at vi i Pensjonistpartiet understreker det, at vi følger denne saken nøye i året som kommer. Takk. Ja, tiden er over. Takk. Takk. Ja, Nils Sakstuen, du hadde et forslag, da må du la det ligge igjen her. Jeg tror ikke det har kommet til i dag. Takk. Ja, takk. Da det Fredrik Holm, vær så god. Takk for det, ordfører. Jeg kan ha stor sympati for forslaget til Nils Sagstuen. Det er ingen tvil om at vi fortsatt er i ganske farlige farvann når det gjelder drifta i kommunen. NAV-kapittelet er en side av det, som vi har diskutert i dag, men vi ser også at vi ligger an til en ganske betydelig skjevhet innenfor undervisning og oppvekst, som er en av de virkelig store primærtjenestene kommunen skal utføre. En klok mann sa tidligere i dag at hvis vi fortsetter i den takt her, så vil vi møte veggen ganske brutalt om en 4-5 år. Og den skjevheten som vi ser på drifta inn mot i denne økonomirapporten, og som vi også har fått i de foreløpige regnskapene, eller de prognoser rundt regnskapet, tilsier at vi allerede starter egentlig bak startlinja også for 2020. Det gjør det ikke noe bedre av at man automatisk skal putte på mer penger for å bole opp drifta. Vi må forholde oss til de langsiktige perspektivene som vi får fra regjeringen, hvor det nå, på nasjonalplan, hvor det nå begynner å bli en ganske stor enighet om at vi må stramme inn livremma, for det blir mindre penger. Vi må ta de smertefulle kutta som vi må ta. Vi må ta det smertefulle ansvaret og vi har for å holde drifta nede. Det er i kommunen som er førstelinja i lokaldemokratiet, hvor de aller, aller fleste tjenestene skal leveres. Det er her kostnaden er, og det er vår fordømte plikt å sørge for at vi gjør det etter sunn økonomisk husholdering. Hvordan vi skal få det akkurat nå, det tør jeg ikke si. Det kan godt hende at vi har lavere kapitalkostnader og høyere skatteinntekter som gjør at vi totalt sett får et positivt resultat også i 2020. Men vi skal være glad for den bunnlinja som vi har med et overskudd. Den skal vi være stolte av, for det er bra, men vi må ikke glemme i den positive oversikten der at drifta ikke går i balanse i Halden kommune. Og her påligger det oss et enormt ansvar i å få til dette. Vi har to måter å få til på. Enten så må vi øke inntektene, eller så må vi redusere utgiftene. Begge deler er vonde og vanskelig å få til. Det er tross alt enklere å redusere utgiftene. Men da vil vi igjen sette press på de tjenestene vi skal levere. Og her blir det et stadig større press og skal man si, en skjevhet mellom den private rettsliggjøringen og det tilbudet vi skal gi hver enkelt innbygger, som vi jo skal gjøre. Men sett opp mot systemets bærekraft, så blir det svært, svært utfordrende. Jeg vil oppfordre posisjonen til å allerede nå gå grundig til verks for å se hvordan vi kan bringe driften i balanse, så skal vi også være en konstruktiv medspiller i det arbeidet. Jeg tror vi har mer å tjene i det lange løp på å få drifta ned enn å umiddelbart øke inntektene som man kan gjøre gjennom for eksempel eiendomsskatt. Takk. Takk til Fredrik Holm.
Da det noen flere som har bedt om ordet da? Det det ikke. Da foreligger det et forslag fra Helge Bergseth Bangsmoen om forslaget fra formannskapet 30. januar. Og så det kommet et tilleggsforslag her fra Nils Sagstuen. Økonomirapporten som omhandler desember legges fram med nødvendige justeringer slik at tallene som fremkommer der kan ses opp imot vedtatt budsjett for 2020. Deretter foretas også nødvendige justeringer i budsjettet for 2020. Dette ment som et tilleggsforslag, som jeg har forstått. Da går vi til avstemning. De som slutter seg til forslaget lagt frem av Helge Bergseth Bangsmoen, som lik forslaget som ble vedtatt i formannskapet, de forholder seg i ro, og de øvrige viser det ved stemmetegn, og det stemmes. Da det vedtatt. Så det forslag til vedtak fra Nils Sagstuen. De som stemmer for forslaget til vedtak fra Nils Sagstuen, som et tilleggsvedtak, de viser det ved stemmetegn, og det stemmes. Da har det forslaget fått 1, 2, 3, 4, 5. 5 stemmer og falt. 6 stemmer og falt. Da går vi videre til neste sak. Ja da. Det sak 2020 og sak nummer 22. Det kommunedirektørens rapportering til kommunestyret 2020. De som ønsker å ytre seg i saken kan vise det nå. Johan Johansen, vær så god. Takk, ordfører. Jo, den saken her var jo oppe i formannskapet, og da ble kommunedirektørens innstilling vedtatt med 2 endringer. Når nå oppe i kommunestyret, så ble kommunedirektørens innstilling vedtatt uten de endringene, og vi ønsker da bare å gjøre opp for det. Sånn, så jeg fremmer da forslaget som ble enstemmig vedtatt i formannskapet, og det da kommunedirektørens innstilling med følgende endringer. Det første punktet da, klimaregnskap legges inn som et fast område i tertialrapporteringen. Og punkt 2, måned- og tertialrapporter skal inneholde avvik målt mot periodisert budsjett på rapporteringstidspunktet og forklaring på eventuelle avvik av betydning. Litt forklaring til punkt nummer 1, hensikten der. Det at kommunen får snart en klimaplan, og deretter det et mål å få et klimabudsjett. Akkurat som en kommunen har en økonomiplan og et økonomibudsjett, så kan den da klimabudsjettet, det kan da ses på månedsvis eller hver fjerde måned. Da kan vi se om klimamålet blir nådd, hvordan vi ligger an i forhold til det budsjettet. Det avvik, så kan man da iverksette tiltak. Da kan man også se på hvordan nye vedtak påvirker klimaregnskapet i positiv eller negativ forstand. Det tror jeg blir bra, og det jo selvfølgelig en bekymring for økonomirapporten, men økonomiregnskap, det vil nok også vise at det en bekymring for klimaregnskap når det blir mer konkret i et budsjett. Men heldigvis der så har posisjonen begynt å ta grep som vil bidra. Blant annet at vi ikke legger ut tomter i hytt og pine i utkanten som har store naturinngrep, i tillegg til at alle må ha 2 biler og mer. Det ting som vil bidra på sikt. Også det jo flott da, at man begynner å ta tiltak som legger til rette at vi skal i hvert fall få mindre bekymringer i det regnskapet i fremtiden. Takk.
Ja, takk til Johan Johansen. Dette med klimaregnskap er viktig. Jeg har nettopp vært på en konferanse og hørt på Oslo legge fram om sitt klimaregnskap. Så dette er i tiden. Er det noen flere som ønsker ordet? Nei, det er det ikke. Da er det fremmet et forslag til vedtak fra Johan Johansen. Da går vi til avstemning. De som slutter seg til dette forslaget, som er det samme som ble fremmet i formannskapet 5. desember, de forholder seg i ro, og de øvrige viser ved stemmetegn, og det stemmes. Da er det enstemmig vedtatt. Så kommer vi til politisk sak 2020, nummer 23. Det er sak fra kontrollutvalget. Plan for eierskapskontroll i perioden 2020 til 2023. Hvem ønsker ordet? Ja, vær så god, Toril Grimseth Husby. Ordfører, eierskapskontroll. I kommunal sektor er det blitt mer og mer vanlig å organisere deler av tjenesteproduksjonen i fristilte selskap, foretak, stiftelser og lignende. Eierskapskontrollen innebærer å kontrollere om den som utøver kommunens eierinteresser gjør dette i samsvar med lover og forskrifter, kommunens vedtak og anerkjente prinsipper for eierstyring. Det er kommunestyret som har det overordnede ansvaret for at kommunen har en forsvarlig eierskapsforvaltning, og det er derfor kommunestyret som i henhold til kommuneloven skal vedta planen for gjennomføring av eierskapskontroll. Kontrollutvalget skal utarbeide en plan for eierskapskontroll for hver valgperiode, basert på en risiko- og vesentlighetsvurdering av kommunens eierskap. Dette er da et verktøy for å kunne velge ut de selskapene som skal prioriteres for å være gjenstand for eierskapskontroll. Analysen bygger på en gjennomgang av kommunens eierskapsmelding, selskapenes nettsider, årsmeldinger, kommunale dokumenter, kommunens nettsider og proff.no. I tillegg så ser man også på tidligere eierskapskontroller. Flere av selskapene har vært kontrollert i tidligere perioder, så det går litt i sykluser hvilke av selskapene som man velger å prioritere. Tidligere var det Østfold kontrollutvalgssekretariat som foretok selskapskontroll. Ifølge den nye kommuneloven er det nå revisjonen Østfold kommunerevisjon som foretar denne kontrollen, som nå heter eierskapskontroll. Følgende risiko- og vesentlighetskriterier er hensyntatt for de prioriteringer som fremkommer i planen. Selskaper som er heleid av kommunen. Selskaper der kommunen har omfattende eierinteresser i tall på aksjer eller stor økonomisk avkastning på aksjekapitalen. Kommunale selskaper med samfunnsmessig ansvar. Kommunale selskaper som eventuelt har direkte tjenestetilbud til kommunens innbyggere. Kommunale selskaper som eventuelt leverer virksomhetskritiske tjenester til kommunen, tidligere gjennomførte eierskapskontroller, at det tidligere avdekket risikoforhold i selskapet, generell omtale av kommunens selskaper i forhold til etikk og omdømme, og betydelig økonomi, eventuelt tapspotensiale for kommunen. Vi foreslår fra kontrollutvalget at 4 selskaper skal prioriteres for den kommende perioden, og forventer vel at 1, kanskje til 3 av dem kan prioriteres og bli gjennomført kontroll på. Det er litt budsjettavhengig, så endringer kan forekomme i perioden. Så ordfører, på bakgrunn av de risiko- og vesentlighetsvurderingene som er gjort for disse selskapene, så fremmer jeg herved kontrollutvalgets enstemmige innstilling og ber kommunestyret om tilslutning til følgende. Punkt 1. Plan for eierskapskontroll for perioden 2020-2023 med følgende prioriteringer vedtas. 1. Østfold Energi AS. 2. Storgata 7 Halden AS. 3. Østfold Kontrollutvalgssekretariat. Og 4. Opera Østfold. Punkt 2. Kommunestyret delegerer til kontrollutvalget å foreta endringer i planperioden. Takk.
Ja, takk for en grundig god redegjørelse. Det noen andre som ønsker ordet I saken? Det det ikke. Da det fremmet et forslag. De som kan slutte seg til forslaget som fremsatt, de forholder seg I ro, og de øvrige viser det ved stemmetegn, og det stemmes. Det vedtatt. Da kommer vi til sak 2020, nummer 24, valg av styremedlemmer til Halden kommunale pensjonskasse. Jens Bakke, vær så god. Takk, ordfører. Halden kommunale pensjonskasse en viktig institusjon for oss alle. Altså primært for de som jobber her. Men økonomien helt avgjørende for at også vi har noe mer penger å fordele. Vi har en pensjonskasse har jo en mørk historie langt tilbake I tid. Den gang dotcom-boblen eksploderte, og dette huset her blant annet måtte overføres til kassa for at vi kunne oppfylle våre forpliktelser. Det hører også med til historien at pensjonskassa har fungert veldig bra I senere år, har gjort at veldig gode resultater, dyktige folk, og vi må vel I denne sammenhengen si et dyktig styre. Derfor etter diskusjon mellom partiene enige om at vi ønsker å gjenoppnevne de faste representantene I styret, men med en viss fornyelse av vararepresentantene. På vegne av Fredrik Holm og meg selv tillater altså å foreslå følgende som styremedlemmer I Halden kommunale pensjonskasse. Nummer 1, Ellen Katrine Hagen med personlig varamedlem Erlend Sand Aas. Nummer 2, Paul Kristiansen med personlig varamedlem Helge Bangsmoen. Og nummer 3, Sara Bruvold med personlig varamedlem Sissel Marie Sjade. Takk. Takk til Jens Bakke. Så fikk vi litt historiefortelling på kjøpet. Setter vi pris på. Og da det Terje Li, vær så god. Ja, ordfører, ja, jeg skal ikke komme noen motforslag til de kandidatene som fremmet her, men jeg vil bare si litt om måten vi tenker på I Høyre I hvert fall, når vi velger representanter til styret som kommunen involvert I. Kan du prøve å snakke litt mer inn I mikrofonen? Ja, jeg skal prøve så godt jeg kan. Vi har vel det synet at styremedlemmer som vi med på å utpeke, I utgangspunktet bør være politisk nøytrale. Og det legger vi vekt på når vi fremmer våre representanter. Utover det så velger vi styremedlemmer som bør ha sterk faglig kompetanse på ett eller flere fagfelt som relevant for selskapet. Som Jens var inne på, HKP et veldig viktig selskap for kommunen og for ansatte, og forvalt store verdier på vegne av disse. Selskapet har I senere år levert svært gode resultater. Derimot så selskapet I denne sammenheng lite, og dermed med en liten organisasjon også svært sårbart I gitte situasjoner. Etter vårt syn så det derfor ekstra viktig med et kompetent og profesjonelt styre som bidrar til god utvikling og gir faglig god støtte til den operative daglige ledelsen av selskapet. Derfor så vi glad for å kunne presentere, I hvert fall I denne omgang, en vararepresentant til styret som jeg håper kan være med og bidra til å nettopp oppfylle vårt ønske. Og det da Erlend Sand Aas. Som da ny vara for Elin Hagen. Så han også I dag ansatt som høyskolelektor ved høyskolen, som emneansvarlig for matematikk, statistikk, finans og investering. Aas har 15 års erfaring som porteføljeforvalter for store internasjonale fond. Aas altså har veldig god kunnskap om Halden pensjonskasse, hvor han har forvaltet store deler av porteføljen tidligere. Så jeg håper det et godt valg, og at det kan være til god hjelp for det øvrige styret. Takk. Takk til Terje Li. Det noen flere som ønsker ordet? Det det ikke. Da har vi to forslag her, og vi kan kanskje stemme over dem under ett.
Vi har forslaget som er fremmet her av Jens Bakke, og vi har forslaget fremmet av Terje Li. Ja, det beste er jo godt nok. Så her foreligger et felles forslag. Da kan vi stemme direkte over dette felles forslaget som foreligger. De som kan slutte seg til forslaget som foreligger, de forholder seg i ro, og de øvrige viser det ved stemmetegn, og det stemmes. Det er det eneste vi vet at. Vi spør hvordan det går med pizzaen her. Er det tid for pizza nå? Et kvarter til, da fortsetter vi. Da går vi til neste sak, 2020, sak nummer 25, revidering av forskrift om takster for vann- og avløpsgebyr, gjeldende fra 1.1.2020, og gebyrregulativ for avløp gjeldende fra 1.1.2020. Er det noen som ønsker ordet til forskriften? Det er det ikke. Og det foreligger en innstilling fra kommunedirektøren. Kan kommunestyret slutte seg til kommunedirektørens innstilling? De som er enige i dette, de forholder seg i ro. De øvrige stemmes. De øvrige viser ved stemmetegn, og det stemmes. Det er forskriften vedtatt. Så er det politisk sak 2020, nummer 26. Det er kommunenes sentralforbunds strategikonferanse for 2020. De som ønsker ordet, vær så god. Det var Stein Engen, Arbeiderpartiet. Vær så god. Ordfører, som det framgår av det arket som lå på bordet her når jeg kom i dag, så behandlet administrasjonsutvalget dette forrige torsdag. Protokollen lå som et løst ark her i dag, og som dere ser så var administrasjonsutvalget enstemmig i at vi tilslutter oss kommunedirektørens betraktninger. Og jeg ønsker derfor å fremme kommunedirektørens betraktninger som vedtak i saken. Ja, takk for det. Noen flere som ønsker ord i saken? Ja, vær så god. Truls Breda fra Høyre. Ordfører, det fremlagte forslaget som skal opp og debattere, så handler jo om et overordnet prinsipp for arbeidsgiveransvar i kommunen, og det er jo det som vi i kommunestyret skal ha fokus på, de overordnet og langsiktige prinsippene, slik at kommunedirektøren kan gjennomføre, ha det løpende ansvaret for forvaltning av personalansvaret for sine ansatte. Halden kommune skal være en attraktiv arbeidsgiver. Og våre innspill til hvordan man skal drive arbeidsgiverpolitikk på prinsipielt nivå skal bidra til at vi både kan rekruttere og beholde medarbeidere. Og ansatte, og det er jo, de er jo med på å virkeliggjøre våre visjoner og våre vedtak som skal alltid ha kommunens innbyggere, ha de i fokus og ha det for mål. At de som bor her kan få de tjenester de trenger innenfor de økonomiske rammene vi har til disposisjon.
Så rådmannens, eller så administrasjonens forslag som vi skal sende videre og behandle på Vikens årsmøte vil jo være et godt signal til hvordan vi kan være en god arbeidsgiver for de som jobber her nå og de som vi vil trenge i fremtiden for å gi innbyggerne de tjenester som de trenger. Takk. Takk til Truls Breda. Det noen flere som vil ytre seg? Nei, da foreligger det et forslag til vedtak, og det kommunedirektørens innstilling, at innspillene, tilbakemeldingene i saksfremstillingen, oversendes som Halden kommunes innspill til fylkesmøtet i KS Østfold i forbindelse med strategikonferansen 2020. De som kan slutte seg til innstillingen, de forholder seg i... Det noen flere som ber om ordet? Nei, da må være så vennlig og ikke forstyrre meg under... Det blir litt vanskelig. De som kan slutte seg til innstillingen, de forholder seg i ro, og de øvrige viser det ved håndsopprekning, og det stemmes. Enstemmig vedtatt. Ja, da passer det jo bra. Da er Siv Hege Kristiansen kommet, og Vara kan fratre. Du kan tiltre, og Vara kan fratre. Det er fint sånn her nå, tror du? Er det flere enn meg som begynner å bli sulten her? Er det noen som kan se om pizzaen er kommet? Nei? 5 minutter, da går vi videre på sakslisten. Nå har vi kommet til referatsaker. Det står nå referatsaker på sakslisten her, så får vi en politisk sak på slutten. Det er referatsak 2020 nummer 4 og områdeløft nord. Status januar 2020. Er det noen som ønsker å ta ordet? Nei, det er det ikke. Ja, vær så god, Håvard Tafjord. Ordfører, det er egentlig bare et spørsmål når det gjelder... tilstandsrapporten på O skole, har den kommet nå, og hvis den ikke har kommet, vet vi når den kommer. Takk. Ja, da gir jeg ordet til kommunedirektøren. Varsågod. Ordfører, kommunestyret. Tilstandsrapporten er ikke kommet. Den kommer i morgen. Den er da noe forsinket, og bakgrunnen for det var at vi ba om noen tilleggsundersøkelser i forhold til det vi gjorde i første omgang. Men den kommer da i morgen. Takk til kommunedirektøren. Så har Fredrik Holm bedt om ordet. Vær så god. Takk for det, ordfører. Jeg er litt usikker på om dette er korrekt parlamentarisk framgang, men jeg tillater meg å spørre likevel. Er det mulig at gruppelederne kan få tilsendt den tilstandsrapporten så fort den er kommet? Takk. Ja, da spør jeg rådmannen om det. Ordfører, kommunestyret, det vil jo i så fall være en innkommen post til meg som skal journalføres, og per nå så kan jeg i hvert fall ikke se hva som skal gjøre at den skal unntas offentligheten, og sånn sett så vil jeg tro vi kan gjøre det. Og hvis jeg bare skal vurdere før jeg kan slippe, så skal dere også få beskjed om det. Takk. Ja, takk for det. Vær så god, Fridtjof Dalen. Nei.
Takk for det, ordfører. Ja, som vi vet, som det heter, så jobbes det veldig bra. Det ble jobbet veldig bra før jul i forhold til framdrift, og det har blitt nå også etter jul. Det så vidt meg bekjent, også blitt gjennomført en del møter, både med ansatte, og at styringsgruppa, som består av administrasjon også, har hatt møter. Jeg kunne tenkt meg at det snart blir lagt fram en fremdriftsplan, så vi kan få en oversikt over de ulike prosjektene i områdeløft nord. Jeg ser det et formannskapsmøte i slutten av måneden, så jeg håper, ordfører, at muligens i det møtet at vi kan bli forelagt det, så vi kan følge prosessen og få innsikt i blant de spørsmålene som ble stilt her nå. Takk. Takk til Fridtjof Dalen. Det flere som har bedt om ordet? Ja, vær så god, Jens Bakke. Ja. Takk, ordfører. Det har vært antydet i media at prosessen rundt oss har stoppet opp. Jeg kan da berolige forsamlingen og de som eventuelt måtte følge med ellers, at rådmannen inviterte til et gruppeledermøte for et par uker siden. Det var veldig interessant. Der var altså alle de politiske partiene invitert, og der stilte administrasjonen opp med nøkkelpersoner fra plan, fra overordnet plan, fra eiendomsavdeling, altså de som jobbet med saken. Og jeg sa der, og jeg må gjenta det nå, at jeg var imponert over hvor kreative og framtidsrettet de var, og hva de faktisk har fått til. Dette har vært en smertefull sak, både for oss politisk, og for innbyggerne, og for skoleelevene, og for administrasjonen. Og vi hadde jo alle litt sånn bekymring for om hele sakskomplekset skulle stoppe opp i redsel for å gjøre noe feil. Men min erfaring er altså at administrasjonen jobber veldig bra, og jeg faktisk ganske imponert, og mener at administrasjonen fortjener ros for at de jobber med en framdrift som jeg tror dette blir et bra prosjekt for Halden. Takk. Ja, takk til Jens Bakke. Så har kommunedirektøren bedt om å få ordet. Vær så god. Ordfører, kommunestyret. Den har i hvert fall ikke stoppet opp hos meg. Det var forslaget en ny informasjon til meg. Vi har et nytt styringsgruppemøte i morgen. Vi planlegger en sak til formannskapet sitt neste møte. Vi ser på medvirkningsopplegg, som jeg har blitt bedt om gjennom kommunestyrets vedtak tidligere. Vi ser på framdriftsplan, og vi ser på kommunikasjonsplan. Vi har planprogrammet ute på høring, så det er definitivt aktivitet rundt OS-prosjektet. Og framdriften er, som vi også har sagt tidligere, skole i august 2022, for å tilfredsstille avtalen vår med videregående skole. Idrettshallen, den kommer den nå. Det er klart, og vi er i dialog med håndballforbundet, har hatt dialog med håndballforbundet sammen med HTH i forhold til den prosessen de er i med å søke lisens. Takk. Ja, takk til kommunedirektøren. Noen flere som vil ha ordet? Da tenker jeg vi tar den til orientering. Vi har flere orienteringssaker her, og det er ikke noe pizza i syne. Da fortsetter vi. Folkehelsearbeid i Halden. De som ønsker å si noe om det, kan melde seg nå. Dagfinn Sterk, vær så god. Kristelig Folkeparti. Takk, ordfører. Folkehelsearbeid er jo viktig, særlig for enkelte av oss som blir stadig eldre. Og det er jo veldig ære og det med tanke på disse fryktelige eldrebølger som kommer, hvor noen av oss skal få lov til å leve enda lenger. Så er det jo viktig at vi har god helse. Det står noen viktige ting som er streket under dette. Hva er folkehelsearbeid på side 143? Helsefremmende arbeid og forebyggende arbeid. Det gjelder å styrke positive påvirkningsfaktorer og å svekke de faktorer som medfører helserisiko.
Ja, vi svekker, og vi, her er den både tidlig innsats, men dette med to ting som jeg gjerne vil peke på side 142. Føre var prinsippet, at man altså ikke nødvendigvis må ha som 100% dokumentasjon om at dette er helt galt. Da hvis man må vente til det, så har det gått galt. Og universell tilnærming, hvor man er altså ikke bare tenker at vi skal gjøre noe for den gruppen, utsatte gruppen, men at vi har tiltak som på en måte skal, er allmenngyldige, universelle. Og det vil føre til at noen vil tenke, hvorfor skal jeg liksom bli rammet av dette? Jeg er jo ikke utsatt. Men de universelle tiltakene, de er fordi, også da med tanke på å redusere helserisikoen, farene for de faktorene som medfører helserisikoen, så må man ha universelle tiltak som noen vil føle litt sånn urettferdig. Sånn er det kanskje når man kjører bil, at man tenker at hvorfor må jeg kjøre i 80, jeg som er så god sjåfør. Ja vel, men sånn er det, det er universellt tiltak. Jeg nevner dette fordi det for Kristelig Folkeparti sin del er viktig måte hvordan vi tenker når det gjelder for eksempel alkoholpolitikk, at der må vi ha universelle forebyggende tiltak, og noen vil føle det litt urettferdig, hvorfor skal dette gjelde meg? Men vi tror at det er universelle og føre-var-tiltak som er viktige for å kunne svekke faktorer som medfører helserisiko. Og dette er bare ett av områdene hvor dette kan være viktig. Men det er fint interessant som står i denne rapporten, og viktig å ha med seg i vårt arbeid videre. Takk. Takk til Dagfinn Sterk. Da har vi Fredrik Holm, vær så god. Takk for det, ordfører. Samfunnet endrer seg fryktelig fort. Samfunnet endrer seg nok fortere enn det vi politikere ofte klarer å ta inn over oss. Og ofte så havner vi på hæla, enten vi vil eller ikke, for vi oppdager ikke et problem før det har blitt så stort at vi må begynne å reparere i stedet for å forebygge. Jeg er etter møter med ganske mange mennesker rundt omkring blitt svært opptatt av barns psykiske helse. I den siste tida så har det vært veldig mye snakk om unges psykiske helse. Men vi ser at det som vi i veldig mange år har diskutert og omtalt som ungdomsutfordringer, i større grad blir barneutfordringer. De tiltakene som man jobber med i ungdomsskolen, mener jeg at vi trenger å se på enda lavere alderstrinn enn det vi kanskje tradisjonelt har gjort. Mitt inntrykk er at vi henger litt igjen i det der bildet av ungdommen som tar på seg skinnjakke og begynner å røyke og drikke når man plutselig blir tenåring. Vi ser at det er ganske mange barn som har utfordringer helt ned i de ganske så små barnetrinna. Psykolog Peder Kjøs hadde et veldig interessant foredrag for Utdanningsforbundet i Østfold her tidligere uka, som tok for seg mye av dette. Hvorpå måten vi... For å bruke det litt, eller det godt etablerte sosiologiske begrepet primærsosialisering, er kanskje ikke det det en gang var. Vi har noen forventninger og noen tanker om hvordan barn blir møtt både i de tidlige årene sine, og også inn når de kommer inn på barnehage, barneskole og så videre. Men jeg vil påstå at det offentlige og det systemet vi opererer i er litt i utakt med den virkeligheten vi ser rundt omkring. Når vi skal snakke om folkehelsearbeid, så mener jeg at barns psykiske helse, barnepsykiatri, barnepsykologi må få en mye større plass enn det det har gjort fram til nå. Rapporten, eller altså det arbeidet og orienteringen som foreligger, den er bra. Vi gjør veldig, veldig mye positivt, men folkehelse er mye mer enn brukne lårhalser og antall overvektige og røykere. De aller største utfordringene som fører til at man ikke klarer å henge med i samfunnet, det henger sammen med hvordan man har det inni seg selv i huet og hjertet sitt. Når vi skal snakke folkehelse, så er det der vi har aller, aller mest å hente. Det kommer til å kreve veldig mye av oss som politikere, og vi kan ikke vedta å få til dette. Men vi må tørre å ta tak i den enorme kompleksiteten der, og innse at barn i dag er ikke nødvendigvis de enkle, glade, bekymringsfrie barna som vi leser om i barnebøkene.
Det min henstilling til oss som byens fremste representanter og folkevalgte, og jeg håper at det kan ligge som et bakteppe for alt det arbeidet vi skal gjøre sammen de neste 4 årene. Takk. Ja, takk til Fredrik Holm. Viktige ord du kommer med. Da det vært så god til Linn Laupsa. Ja, takk ordfører. Vi støtter opp på mye av det som forrige taler sier, og dette trengs jo på en måte et stort tverrpolitisk arbeid for å jobbe inn mot de riktige tiltakene for å gjøre noe med dette. Så gjøres det mange gode ting i kommunen for å bedre folkehelsa. Jeg vet at barnehager og skole jobber jo mye med blant annet helsefremmende skoler for å bli det, og det innebærer blant annet frokostservering, fokus på sunne måltider og mer fysisk aktivitet. Og fysisk aktivitet, det er jo et nøkkelord, for man vet at det bidrar til økt trivsel og bedre psykisk helse. Og det gjør at jeg kommer inn på den neste delen her, fordi i fjor så stilte Arbeiderpartiet i monolittstafetten. I år så går den av stabelen 25. april. Nå ser jeg at det var ikke så mange smil å få. Man aner hvilken retning dette tar. Fordi jeg tenkte at vi jo et kommunestyre, vi bør gå foran med et godt eksempel. Og vi vet at også det trivsel, det å være sammen og gjøre ting, det er viktig. Så jeg tenkte at samarbeidspartiene, nå har jeg ikke helt fått go for den her, men jeg tenkte at samarbeidspartiene kunne utfordre opposisjonen og utfordre administrasjonen til å stille lag i monolittstafetten. En litt sånn hyggelig, uformell arena hvor vi kan gjøre noe sammen, og selvfølgelig prøve å få med flest mulig lag. Jeg tenker at det en morsom ting å gjøre. Og når lokale klubber har sånne arrangementer, så synes jeg det kjempeordentlig. Og da bør vi stille opp på det. Så nå ser jeg Steinar klar. Takk, ordfører. Ja. Ja, takk til Linn Laupsa, Arbeiderpartiet. Det en utfordring som jeg håper dere tar. Jeg sier dere. Så Truls Fredag, vet du ordet. Vær så god. Ordfører, folkehelsearbeid ikke bare viktig for den som eldre, men det jo særlig viktig for den som skal bli eldre. For det jo gjennom livet man legger sitt grunnlaget for helse, som det på slutt man trenger den mest. Så ser jeg på Nils, som et godt eksempel på det. Og her, den saken veldig bra at den kommer opp til kommunestyret som en orienteringssak tidlig i perioden, slik at vi som skal ha ansvar for og skal styre nå de nærmeste årene, får den saken opp og har hatt den i diverse utvalg, og til å se at dette en av den røde tråden egentlig i det som handler om at Halden skal være en god by å bo i, at de som bor her har god helse, for det gjør jo også noe med de kostnadene som kommunen skal bære. En friskere befolkning medfører mindre kostnader på denne områder, og alt henger jo sammen med alt. Og sånn sett er det en liten honnør til politisk ledelse som har satt saken opp i utvalget, slik at vi fikk denne saken tidlig opp i denne kommunestyreperioden. Takk. Takk til Truls Breda. Det det Erling Velsom Rennevik som har bedt om ordet. Rødt. Ja, ordfører. Navnet er Erling Rennemo Melsom. Forsamling. Folkehelsearbeid. Viktig. Holm, kjempeviktig. Alt det du sier, bra. Jeg tror også at folkehelsearbeid handler veldig mye om fattigdom og et klassedelt samfunn. Jo mindre klassedelt samfunn man har, jo mindre sykdom er det også i samfunnet, er det forskere som hevder og som har sagt noe om.
Vi er veldig opptatt av å fortelle om, om idrettens betydning, og den er viktig, om at alle skal holde seg sunne og friske, og som Dagfinn Sterk sier, at vi skal slutte å drikke, og ikke røyke selvfølgelig. Men vi glemmer, vi har viktige arenaer som også er godt folkehelsearbeid. Det er blant annet biblioteket, det at folk kommer og kan låne bøker, treffe hverandre, foredrag, få informasjon og så videre. Biblioteket er et godt forebyggende eller folkehelsearbeid. Det samme gjelder med frivillighetssentralen, at folk kommer sammen, møter hverandre, gjør noen arbeidsoppgaver sammen, alt dette. Det er godt folkehelsearbeid, og da må man også bidra til disse arenaene. Og det samme gjelder, jeg vil påstå, selv om det kanskje ikke er så hyggelig for Sterk å høre det, men jeg vil også ha den påstanden at et sted som for eksempel Siste Reis Pub er godt folkehelsearbeid med at folk møter hverandre og kanskje tar en øl sammen. Og jeg vet til og med folk som finner kjærester der og som gifter seg. Og ingenting kan vel være bedre enn det, så det er også folkehelsearbeid. Kultur. Kultur er også folkehelsearbeid. Det at man har en by med kultur, sier, eller der også kommer folk sammen, gjør oppgaver sammen, lager oppsetninger, man får kunstopplevelser, det å se på vakre malerier og så videre, det gjør noe med et menneske, og det gjør noe med en kropp. Det er også folkehelsearbeid. Tusen takk. Ja, takk til Erling Rennevik Velsom. Alle disse dobbeltnavnene blir vanskelig å huske på. Da var det Nils Sagstuen, vær så god. Det tar litt tid å komme frem her, der lengst bak og jakker og snubler og så videre. Dette hadde jeg vel på en måte ikke planer å si noe, men man blir inspirert. Det sies mye bra da det gjelder, og det er jo viktig. Og da mitt navn ble nevnt, da, så ble jeg litt inspirert. Jeg regner med at det var meg du mente, eller jeg tror det var meg representanten Truls Breda mente. Det er mye man kan nevne her. Jeg tenkte å si noe om frivilligheten. Jeg tenker hvor mye frivillige krefter det er som legger til rette for barn og ungdom i idrettsforeninger. Jeg sitter ved siden av en som er leder i TTF i dag. Jeg tenker hvor mye de gjør der i den foreningen jeg tilhører og i andre. Så det er også viktig å nevne i denne sammenhengen. Og da det blir nevnt denne puben, så kan man jo også nevne litt i kontrast til det, at i frimenighetene, frikirkene, så er det formiddagstreff. Det er ganske godt besøk der. Det er også fremmende. Man treffer hverandre, har det hyggelig, og så må man ta seg dit og hjem igjen, så får man litt trim på den måten. Og da det gjelder de foreningene, så blir det arbeidet mye for å legge til det rette med løyper ute i terrenget. Vi har det jo fantastisk i vår by med disse friområdene. Og det er jo også en stor del jobb der. Men jeg må vel si det, jeg er mye ute i løypene, men det er ikke akkurat noe kø der. Så det kunne jo vært en liten oppfordring til forsamlingen. Gå ut og nyt og den fine naturen vi har i de fine løypene. Jeg skal stanse der. Men det er et godt arbeid. Jeg vil si et par ord i neste sak også, ordfører. Takk. Ja, takk til Nils Sagstuen. Da har vi Helge Bergseth Bangsmoen. Vær så god. Og etter Helge Bergseth Bangsmoen så kommer Vibeke Julstrud, Dagfinn Sterk og Ragnhild Løken. Takk for det, ordfører. Det gjøres veldig mye godt folkehelsearbeid i Halden kommune, det er det ikke noe tvil om. Det er veldig bra. Det er et satsningsområde
som vi jobber med hver eneste dag. Det godt. Men når jeg ser saksframlegget her, så det i økonomiplanen vår, så finnes det fem satsningsområder. Det ene nærings- og næring og sysselsetting, og der får vi snart en plan på det området. Vi skal jobbe for et godt sentrum. Vi har en egen sentrumsplan. Klima og miljø viktig, så vi har da en egen klimaplan som nå ute på høring. Og så har vi økonomisk handlefrihet som et viktig område. Og vi har økonomiplaner og budsjetter. Det siste forbedret folkehelse. Der har vi per i dag ikke noe eget planverk for folkehelse. Så jeg har lyst til å spille inn ideen om at vi skal se på dette i forbindelse med planstrategien som vi jobber med, skal begynne å jobbe med snart. Om at det kanskje vil være en god idé å se på muligheten for å ha en egen folkehelseplan. Det viktig at man klarer å forankre de gjennomgående strategiene på alle de områdene som kommunen jobber med, også i et overordnet planverk. Det kan være lurt å ha litt medvirkning på hva folkehelse og hvordan man skal forstå begrepet. Og for det siste så vil det være veldig greit å kunne kanskje bidra til enda mer tverrfaglighet og litt sånn på tvers av tjenesteområder på hvordan man skal jobbe med folkehelse, både internt og overfor andre aktører i samfunnet. Så takk. Ja, takk til deg. Da det Vibeke Ulstrud, De Grønne. Vær så god. Ordfører, helt på slutten av rapporten her så står det under utvikling i Halden. Det er en negativ utvikling på viktige folkehelseområder, sånn som fysisk aktivitet, kosthold og annen helserelatert atferd. Og da tenker jeg spesielt å si noen ord om fysisk aktivitet. Det jo så mangt som alle vet. Og jeg tenker spesielt på hverdagsaktiviteten. Og da mener jeg kommunen, og vi må legge til rette for fotgjengere, syklene, slik at når man skal på jobb og andre aktiviteter, ha kortreiste tjenester, slik at man ikke trenger å bruke bil så fort man skal gjøre noe. Det byutvikling som vi må tenke på fremover. Og vi må også legge til rette for gode nærområder og møteplasser som man kan gå til og sykle så i nærområdene sine. Og så har jeg lyst til å si helt til slutt i Rennemo her. Folk finner hverandre, også i friluftsaktiviteter. Ikke bare på pub. Takk til Vibeke Julsrud. Da Dagfinn Sterk. Vær så god. Takk, ordfører. Jeg vil gjerne presisere at jeg har ikke noe mottatt når folk går og tar sånn øl på pub. Altså, det har aldri, Kristelig Folkeparti aldri liksom vært sagt at det må vi slutte med. Det jo det både tillatt, og det ikke noe galt ved det. Altså, det vi har sagt, det at vi ønsker å begrense hvor lenge man skal være åpne, som et universellt tiltak. Men gå gjerne dit og ta den øl, og hvis du vil det. Om noen der for å treffe kjæreste og gifte seg, så jo det bra de også da. Men det jo noe av det som Nils Sagstøren var inne på, altså dette med, eller begge to var inne på dette med sosiale møteser, og det uhyre viktig. Noen går på pub, og andre som Sagstøren nevner på formiddagstreff, som jeg selv har læret i en god del år, og sett hvor viktig det at folk som sitter mye alene hjemme da, møtes et sted og treffer folk som tar dem med handen og på en måte gir dem god bevertning, hvor viktig det Det finnes heldigvis mange ulike slike sosiale møteplasser, noen trimgrupper. Og for Kristelig Folkeparti har det vært veldig viktig dette med frivillighet, altså fordi vi ser frivillige lag og organisasjoner og kirker og alt mulig, hvor mye det gjør, og hvor viktig dette betyr sosialt
For det er ikke bare å holde kroppen i form, det gjelder også dette å holde sinnet ved like. Og på en måte muntre folk opp, gi dem et fellesskap. Og det er en viktig del av folkehelsearbeidet. Ellers så setter jeg også veldig opp om det som Vibeke Julsrud fra Miljøpartiet nevner, om viktig det at vi som ikke alltid må kjøre lange avstander, men vi får en fortetting, slik at vi har gode nærområder rundt oss hvor vi kan bevege oss. Takk. Takk til Dagfinn Serk. Det er Ragnhild Løken. Vær så god. Ordfører, det gjøres veldig mye bra i forhold til folkehelsearbeid i Halden. Men jeg synes også det er stor grunn til å være bekymret for utviklingen, sånn som det blir nevnt avslutningsvis i rapporten her. I Halden så har vi en lav andel i forhold til yrkesdeltagelse. Vi skårer også veldig dårlig på mange andre levekårsparametre. Når det gjelder dette med utdanning for eksempel, så vet vi at utdanning er viktig i forhold til folkehelse, og det er viktig i forhold til levealder. I Halden så ligger vi på omtrent 5% i forhold til dette med høyere utdannelse. Dette lærte vi på folkevalgtopplæringen. I Asker kommune så ligger man på 19%. Dette har selvfølgelig store ringvirkninger for samfunnet vårt. Når det gjelder også dette med uføreandel, så ligger jo Halden langt over landsgjennomsnittet, hvor vi ligger på rundt en 15%. Landsgjennomsnittet ligger på 10%. Så med tanke på det, så har jeg lyst til at vi skal igjen prøve å løfte blikket, se på innbyggerne i byen og fokusere på dette med tilflytting. Fordi at vi er helt avhengige av å få mange av ungdommene våre som flytter ut av byen i forhold til å ta utdanning. Vi må fokusere på å få dem tilbake til byen igjen. For det er store utfordringer knyttet til disse områdene her, og jeg tenker også i forhold til debatten som vi så vidt var innom tidligere i dag, i forhold til dette med klimaregnskap og i forhold til utbygging. Vi er nødt til å tiltrekke oss nye innbyggere, sånn at vi også sikrer folkehelsa på den måten i Halden. Takk. Ja, takk for et godt innlegg. Da har vi Fredrik Holm, vær så god. Takk for det, ordfører. Nesten godt at vi hadde en saksliste som var litt sånn grei da, så vi får tid til det som er en god politisk dialog om et svært, svært viktig tema. Og det er jo ikke et tema som kan behandles i seg selv, for alt det vi driver med har jo en innvirkning på folkehelsa, sånn bortimot i hvert fall. Jeg tok ordet i første rekke til representanten Bangsmoen, som løftet tanken om en egen plan for folkehelse. Det kan være en god idé. Jeg skal ikke slå den fra meg sånn umiddelbart. Men ryggmargen min sier at alle de planene vi jobber med, og som vi lager både innenfor oppvekst og innenfor helse, det er planer som har tiltak i seg, hvor summen skal bidra til å bedre folkehelse. Parametrene i Halden kommune. Når vi hører her i dag, så kommer det veldig mange kjempegode innspill på hva som er folkehelse. Det være seg både fysisk aktivitet, eller møter på biblioteket, eller møter på puben. Jeg husker fortsatt da jeg sto bak barn på siste reis, og Sandra kom inn, at jeg sa smalt bang med en gang, og vi er gift fortsatt. Utfordringen, tenker jeg, hvis vi skal løfte oss som samfunn, og som et folk i Halden sammen, så er det det å få de folka som møtes på de forskjellige arenene til å møtes litt utenfor de arenene hvor de vanligvis møtes. Det er kjempebra at man har formiddagstreff i frimenighetene, at man har gubbegjenger på Høyås, og at man har sjakklubber, at man har folk som møtes på biblioteket eller kafé og så videre. Men jeg frykter kanskje, ordfører, altså det er ikke sånn at det er voldsomt negativ frykt, men jeg har vel kanskje en tanke om at man da møtes veldig mye er samme folk som er veldig like en selv. Og så forsterker man det positive som det har. Men hvis vi skal flette oss sammen og dra hverandre sammen, så tror jeg vi i større grad må bli flinkere til å møtes på tvers av disse gruppene. Hvordan får vi de som sitter og tar kaffen og konjakken sin på siste reis til å møte de som løper på Høyås?
det å bli kjent med hverandre på den måten, og på den måten danne et større fellesskap på vegne av Halden, som de innbyggerne vi er sammen. Det er ikke noe som kan vedtas politisk, men jeg tror det er også en svært viktig nøkkelfaktor for at vi skal bli enda bedre kjent og dras fram som samfunn sammen. Ellers har jeg lyst til å sitere poet, låtskriver og forfatter Levi Henriksen, som sa «Vi kommer aldri på TV, bortsett fra når vi har dårligst i test». Og det har på en måte vært litt skal man si, en førende tanke for hvordan det har vært med folkehelsearbeid i Halden kommune. Jeg er veldig glad for at vi at folkehelse står så sentralt i alt vi jobber med. Og så håper jeg at summen av alle de planene og de tiltakene vi gjør vil føre til at vi får resultater. Og de resultatene og de endringene, de skjer så sakte at vi nesten ikke ligger merke til det selv engang. Men vi skal være tålmodige, og vi skal ta og feire hver eneste lille seier når vi føler at yes, det fikk vi til, om det så gjelder bare 2, 3, 4, 5 folk. For det kan bety verden for de 2, 3, 4, 5 det gjelder. Takk. Takk til Fredrik Holm. Så har kommunedirektøren bedt om ordet. Ordfører, kommunestyret, det var i forhold til det som ble nevnt med overordnet plan for folkehelse, nevnte det også for oss i formannskapet. Vi har, etter vi utarbeidet den første folkehelsemeldingen, eller meldingen om helsetilstanden i befolkningen i Halden, så har vi forsøkt å få folkehelse inn som et kapittel i alle overordnede planer. Vi har det også i samfunnsplanen, hvor vi henger ting på, og deretter i oppvekstplanen, i helse- og omsorgsplanen, i andre planer. Og når det gjelder grøntområder og den type ting, så er det arealplaner, det er reguleringsplaner, det er områdeplaner hvor den type ting ivaretas. Og sånn sett så tenker jeg det er viktig at vi skal ha folkehelse i alt vi gjør. Vi skal ivareta folkehelsetiltakene våre i alle de planene som utarbeider, om det være seg årene og planmark, kommunedelplaner eller temaplaner innenfor de ulike områdene. Jeg tror vi er alle enige om at det å lykkes med det over tid er noe av det viktigste vi faktisk kan gjøre for å være i posisjon i 2030 til å kunne prioritere primærtjenesten innenfor undervisning og helse. Takk. Det er viktige ord fra kommunedirektøren. Da er det Ragnhild Såkvitne som er neste på lista. Ordfører, kommunestyre. Jeg hadde egentlig ikke tenkt jeg skulle si noe, men hvis jeg sitter og hører her på debatten om folkehelse, eller dialogen vil jeg heller kalle det, om folkehelse, så gjorde jeg meg noen tanker. Jeg er ny i Halden. Jeg har bodd i Halden i 3 år. Da jeg kom hit, så har jeg bodd en del andre steder rundt omkring. Og mitt første inntrykk, og det er fortsatt sånn, er at Haldens innbyggere er, da ble jeg snedes, er veldig åpne og inkluderende. Og det er et veldig godt grunnlag for å bygge en god folkehelse. I stedet for andre steder som jeg har bodd, så har jeg ikke blitt kjent med noen. Jeg har ikke hatt noe nettverk. Men i Halden så har jeg blitt kjent med folk. Folk har tatt veldig mot meg. At jeg kom inn i kommunestyret, det hadde jeg nok ikke regnet med. Selv om det er mye som i rapportene er feil, eller man ikke har så høy skår på, så er grunnlaget med et åpent og inkluderende samfunn absolutt til stede. Så jeg tror vi skal kunne få til mye bra. Takk. Tusen takk til deg. Det var veldig hyggelige ord. Vi får vel ta det til oss, alle vi som bor i Halden. Neste taler er Erling Rennemo Melsom. Det var korrekt nå. Nå er det helt korrekt. Ja, ordfører. Jeg har vært veldig enig med Fredrik Holm i dag, og jeg har vært veldig enig med Alexander i dag, og det er ikke så bra.
fra Rødt sitt ståsted. Derfor så var jeg glad at representanten Løken fra Høyre gikk opp på talerstolen og gjerne ville ha flere kvalitetsmennesker da, til Halden med høy utdanning og i hvert fall ikke uføretrygdede. Og da er vi inne på dette klassedelte samfunnet som jeg snakket om før. Halden er en klassedelt by. Det er det ingen tvil om. Løken fortalte om alle uføretrygdede og hvor lav utdanningsnivå vi har i Halden. Og vi vet samtidig at vi har folk med særdeles god råd i Halden. Jeg vil si at det med å være et kvalitetsmenneske og ha gode ting for seg i en by, det er også uføretrygdede. Uføretrygdede får sine penger ifra staten. De betaler skatten sin inn til Halden kommune. Vi som er uføretrygdede, vi går i butikken og handler, betaler 25% moms på varene våre. Vi trenger elektrikere, vi trenger rørleggere, vi trenger leger, og så videre, slik at vi er med på å holde Halden-samfunnet hjul i gang. Og jeg tror at det er dårlig folkehelsearbeid å snakke hele tiden negativt om uføretrygdede, at vi er alt for mange uføretrygdede her i Halden. Jeg tror ikke det er bra for folk å høre det. Jeg vil gi fingeren opp for mange av de som er uføretrygdede, og som bidrar i Halden-samfunnet, enten det er i frivillig arbeid, eller det er i det hele tatt. Slik at i dag, Løken, det var trist. Takk. Det er neste taler, Johan Johansen. Replikk, har du bedt om det, ja? Ja, vær så god. Ordfører. Man kan bli misforstått, og det beklager jeg på det dypeste hvis jeg har uttrykt meg uklart. Dette handler overhovedet ikke om kvalitet på mennesker. Og det vil jeg virkelig poengtere at det er ikke det jeg har snakket om her. Jeg har snakket om dette med utdanning og betydning for folkehelse, som vi vet har en klar sammenheng. Det er en realitet. Så har jeg snakket om at vi totalt sett i Halden har en rekke utfordringer knyttet til levekår. Dette med uføregrad er en utfordring. Det har ingenting med mennesker i den situasjonen å gjøre. Det er en utfordring for oss som samfunn, fordi at yrkesdeltagelse også er veldig viktig for folkehelsa. Og så er det også viktig at vi tiltrekker oss mennesker med høy utdanning som bidrar i samfunnet, sånn at vi faktisk kan hjelpe de som er i en sånn situasjon, at de trenger hjelp og støtte i livet, for det har vi full respekt for. Takk. Det var et oppklarende innlegg. Skal vi se, nå er neste mann, det er Johan Johansen. Takk, ordfører. Jo, jeg vil bare si litt om sentrumsutvikling og folkehelse. Halden er ganske heldig, vi har både torg og brygga. Vi har Tista-senteret som faktisk ligger i sentrum. Vi har nordsiden hvor det skjer mye. Og det er ikke mye mer som skal til for at Halden virkelig kan få et levende sentrum utenfor sommeren og utenfor når det er noe ekstra som skjer. Noe av de tiltakene vi kan gjøre for å bidra til det er blant annet å legge til rette for shared housing i sentrum. At vi kan ha leilighetskomplekser hvor det er eldre kan flytte inn. Ikke de som nødvendigvis må flytte i en eldrebolig, men de som ønsker å flytte i en mindre leilighet når de har blitt eldre. Fordi å ha et enebolig da er det er kanskje ikke det de ønsker lenger. Å få flere av de i sentrum, sånn at sentrum blir deres nærområde. Og er det da shared housing, så vil det ikke bare være eldre. Det kan være andre med småbarnsfamilier, det kan være andre i midten av året, eller nyetablerte. Så generasjoner bor samlet. Om det slike tiltak i sentrum kombineres med at gågata kanskje får noen sitteplasser, litt beplantning med trær, sykkelstativ, diverse ganske enkle tiltak,
som gjør at det blir mer koselig, at det blir lettere å være der. Om noen som ikke orker å gå så langt faktisk vet at det finnes en benk de kan sette seg på mellom Tistadsenteret og et annet sted, så kan det være lettere å bruke det for flere. Så jeg vil bare si at Halden har i sentrum et veldig godt utgangspunkt for å skape et sentrum med mange uformelle møteplasser hvor generasjoner kan møtes på tvers, hvor man kan bruke det hele tiden. Men det kreves bare litt mer planlegging og litt mer fokus på det. Så har vi egentlig, kan det bli veldig mye bra. Det mye bra I dag også, men enda mer bra. Takk. Takk til Jan Johansen. Da har vi Jan Tore Harling Rødt på talerlisten. Ordfører, folkehelsa og rapporten peker på en del utfordringer vi har I Halden. Jeg ingen tvil om det. Og en av de store utfordringene, som jeg ser det, det manglende evne til å prioritere. For skal vi få til noe innenfor folkehelsa, så må vi prioritere. Det bekymring for skoleungenes psykiske helse. Men prioriterer vi nok skolehelsesøstre, prioriterer vi nok bemanning I skolene til å møte de utfordringene? Det kan vel diskuteres. En annen utfordring, det synes jeg dialogen. Altså, hvordan snakker vi, også nå tenker jeg på vi politikere, med hverandre? Og for den måten vi møter hverandre, den måten vi utfører vår dialog på, den møter vi igjen når vi møter folk på gata. Så det, hvordan vi da snakker med hverandre har betydning for hvordan vi kan utveksle erfaringer og ha en fornuftig og hensiktsmessig dialog. Når det gjelder kultur, som også en viktig del og kanskje litt sånn underkommunisert del av folkehelsa, så det også det med prioriteringer. Prioriterer vi prisene på kulturskolen sånn at enda flere unger kan få lov å være med? Prioriterer vi det framfor noe annet? Prioriterer vi det når vi tenker på folkehelsa? Jeg synes ikke vi gjør det I stor nok grad. Når det gjelder arenaer for å drive kultur, steder å møtes, trene, samles, det krever at vi har arenaer hvor det kan skje, og jeg synes heller ikke vi flinke nok til å prioritere det. Så det å prate om folkehelsa, det synes jeg ordentlig. Det blir ordentlig sånn meningsutveksling. Men skal vi oppnå noen resultater, så må vi nødt for å foreta noen konkrete prioriteringer og si at dette her det viktigste. Og da synes jeg det at vi må tenke på barn, ungdom og kultur. Takk. Takk til Jan Tore Harling. Da har vi to til på lista vår. Det Håvard Tafjord og Per Egil Evensen. Og så tror jeg kanskje vi skal gå inn for landing før pizzaen, for nå den kommet, blir kald. Så vær så god, Håvard Tafjord. Takk, ordfører. Det har vært veldig mange gode innlegg her I dag. Jeg synes kanskje et av de morsomste var at det å gå på pub var et godt folkehelsetiltak. Jeg har nemlig vært på pub, og det oppleves ikke alltid sånn dagen etter. Men grunnen til at jeg tok ordet var egentlig etter Erling Rennemo Melsoms, sånn sa det riktig også, innlegg etter Ragnhild Løkens innlegg om rett og slett det å klassifisere mennesker. Nå tok Ragnhild ordet selv før jeg kom opp og svarte ut det ganske godt, men jeg vil bare understreke at I Høyre så det ikke slik at man klassifiserer mennesker ut fra om man har arbeid eller om man uføretrygdet. Det var det jeg egentlig tok ordet for, men så tenkte jeg at når jeg først her og vi snakker om folkehelse, så vil jeg være litt positiv også, for nå, jeg har en seksåring som går på Jordsberg skole, og der det blitt gjort mye godt arbeid med uteområdet I det siste. Det laget en basketballbane,
Og det også satt opp et parkouranlegg. Kjempeflotte tiltak som jeg håper at både de som går på skolen og barn og ungdom bruker på fritida. Skulle også ønske at vi kunne kanskje skaffe noen midler etter hvert til også å utbedre resten av uteområdet med noen fotballbaner, for jeg leverer jo denne seksåringen innimellom, og på Jorsberg skole så er det over 500 elever, og det er ett område som er satt av til å spille fotball på, inne i en ballbinge der, og der kryr det av unger. Så hvis man kunne ha fått rettlagt den gamle grusbanen litt til også til fotballspilling, så tror jeg det hadde vært et veldig godt tiltak for ungene mens de er på skolen, og også for veldig mange barn som synes det er kjempegøy å spille fotball på fritida, også når det ikke er organisert. Så det er en oppfordring til ordfører og til administrasjon, og se om det er mulig å søke noen midler til et nærmiljøanlegg der, og se om man kan få til det. Takk. Ja, vi tar det med oss. Så er det Per Evensen, du er siste mann på lista her. Vær så god, ja. Takk, ordfører. Man kan spørre seg hvor på kroppen sitter folkehelsa. For det er jo litt sånn sykdom rundt dette med dårlig helse. Jeg tror ikke den sitter noe sted, den er rundt deg og litt utenfor, ikke sant? Det har med tilhørigheten å gjøre. Altså dette med flokken, det å være med i flokken. Se på dyra i skogen. Når et individ er blitt skilt ut fra flokken, så tar det ikke lang tid for dette individet blir sykt. Syk i pelsen, syk på sinnet, og over det hele. Og jeg tror mennesket ikke er langt unna på samme måten. Blir man skilt ut og ikke får være med, så er det kanskje det verste som er. Og da er spørsmålet, hva gjør vi politikere med det? Er det penger som skal til? Eller er det holdningen generelt? Jeg tror det har litt med holdningen å gjøre, hvordan man omtaler ting, hvordan man skriver et lesebrev om hver andre, kan lage en dårlig folkehelse på sikt. Det skal være en folkehelse i barnehagen, i skolen og hos de eldre. Eldre kan også føle seg, selv om de er 80 år, så kan de føle seg utenfor, altså et utenforskap. Ensomheten, som også er en parameter her, er veldig viktig å tenke på når vi skal lage et samfunn, bygge et samfunn videre. Og det er ikke bare i byen dette her, det gjelder helt ifra nederst i Enningdalen og opp til grensa imot de som bor lenger opp. Jeg husker ikke navnet. Man må altså skape, vi politikere må skape en tilhørighet, slik at det blir trivsel og trygghet. Og da står det tre T-er. Det er tilhørighet, trivsel og trygghet. Får du det rundt deg, så er du kommet så langt som det går an. Og da tror jeg helsa blir ganske bra, men det er ikke det totale hele svaret jeg har her på dette her. Men jeg bare tror det er det, i hvert fall jeg vil som politiker tenke på, når jeg skal gå videre med planer og slikt. Er det i orden med disse tre T-ene? Trivsel, tilhørighet og trygghet. Den siste var trygghet. Ja, se der. Da er vi i gang. Takk, ordfører. Ja, takk til Per Egil Evensen. Da er det ingen flere som har tegnet seg, men vi har en orienteringssak. Men det tenker jeg, nå tar vi en pause og får spist pizza, mens det forhåpentligvis fortsatt er litt varme i den. Og så kommer vi tilbake her om cirka 20 minutter. Sette på mikrofonen her, tenker jeg. Og så kan vi starte kommunestyremøtet igjen. Da har vi en referatsak igjen, og det er søknad om sertifisering som et trygt lokalsamfunn. Er det noen som ber om ordet? Ja, vær så god, Solveig. Ja. Vitanza Østby, sånn var det. Eller Østby Vitanza var det. Det går bra. Sånn var det. Vedkjenner med alle navn. Takk, ordfører, og ja, takk for ministeriet. Ja, dette her er jo også en hyggelig sak å snakke om. Nå har vi jo hatt en veldig god dialog rundt dette med folkehelse og forebyggende
arbeid, og denne søknaden om sertifisering av trygt lokalsamfunn ser jeg også som da veldig godt forebyggende arbeid. Jeg må si at jeg er stolt over Halden, som er et godt eksempel her sånn, og det er gøy at vi etter så kort tid kan vise gode resultater. Så jeg vil bare si at jeg håper søknaden om sertifisering blir innvilget, slik at vi kan fortsette å jobbe strukturert med dette arbeidet fremover. Takk. Takk til Solveig Østbøvit Hansa. Så det Nils Sagstuen, vær så god. Ja, takk, ordfører. Jeg signaliserte jo at jeg skulle si noe i denne saken også. La meg bare først si at jeg håper jeg ikke blir forstått sånn at jeg har noe imot en pub, selv om jeg snakket litt andre veien. Man kan jo gå i kirken på formiddagen og pub på kvelden, det går jo unnverket det også. Nei, i denne saken så er jeg enig med siste taler. Riktig det som blir sagt, gjort mye godt arbeide, og særlig på trafikksikkerhet da. Så i 2015 så var det 55 ulykker og en omkommen. I 18 så var det tre, gått ned til 33, ingen som omkom. Så det er jo veldig bra, så det har blitt gjort mye bra her. Og som er viktig, ikke minst det at man har vært litt flinkere med å markere overgangsfelt, blant annet. Og så er det dette vi snakket om gang- og sykkelveier, viktig. Det var noen år det ble bygd veldig mye gang- og sykkelveier i Halden. Vi sa at, eller det var også riktig, at vi bygde flere gang- og sykkelveier i Halden enn de andre kommunene i Østfold til sammen. Sånn var det et år. Og det er veldig bra, først og fremst for å sikre skoleveien. Men det er også fint at det legges til rette så man kan bruke sykkel og gå trygt, så det også er nevnt. Så dette er en god sak, det har gjort en bra jobb, vi bare gir uttrykk for det. Takk. Takk til Nils Sagstuen. Og da er det noen flere som ber om ord i saken. Da tar vi den saken også til orientering. Og så kommer vi til den saken vi gjorde om til politisk sak i sted. Og da blir vel det politisk sak nummer 28, hvis jeg har rett. Randi nikker her, så nå er jeg litt stolt. Og det er prosess for etablering av nytt arbeids- og aktivitetssenter for psykisk utviklingshemmede. Hvem er det som ber om ordet? Det er Solveig Vitansa Østby igjen. Eller omvendt, ja. Takk, ordfører. Dette her er en stor og viktig sak, så jeg er veldig glad at vi tar den opp til politisk behandling. Og jeg er helt sikker på at dere samtlige som sitter her har et felles mål om å lage et godt arbeids- og aktivitetssenter for brukerne som i dag er lokalisert på Asak, Bastålund og Braveien. Vi leser at dagens tilbud til dels har så dårlige lokaler at det er helt nødvendig å etablere nye løsninger så snart som mulig. Og slik kan vi selvfølgelig ikke ha det. Og vi er enige med at dette her må bli en prioritert oppgave. Jeg forstår også at administrasjonen har hatt mye å gjøre siden vedtaket ble fattet i 2017 med mange store prosesser her i Halden. Men allikevel, nå må vi finne gode løsninger. Men noe vi har lært gjennom ulike prosesser er at det er jo ikke bare det å bygge nytt som er løsningen alltid for å få gode tjenester og tilbud. Det er også prosessen
med medvirkning og innspill fra ulike interessenter, som sammen kan utvikle gode løsninger og tjenester som kommunen skal levere. Vi fortsatt i en tidlig fase her, og vi opptatt av at vi har en god medvirkningsprosess, som også skal få mulighet til å påvirke politiske prosesser og også administrative prosesser som i gang her. Vi må lytte til de som skal bruke tilbudet her. Og jeg ser at vi leser at det har vært medvirkningsprosess, men jeg også interessert å vite litt mer hva som har kommet ut av denne medvirkningsprosessen, og hva har blitt presentert, og hvem har blitt snakket med, og hvordan disse svarene, eller denne prosessen, har medvirket til å styrke eller svekke det forslaget som ligger i vedtaket fra 2017. Jeg vet at det en krevende prosess, men Halden har ikke råd til å investere i prosjekter som ikke leverer tjenester av god nok kvalitet. Og det noe den gruppa som tenkt inn på arbeids- og aktivitetssenteret fortjener etter å ha ventet i 10 år, så det et tilbud av god kvalitet. Og en annen side av prosessen å løfte blikket og se investeringsprosjektet i tråd med de overordnede planene kommunen har forpliktet seg til og de sentrale føringene. Gangen i denne saken har vært litt vanskelig for meg å forstå. Administrasjonen viser til behov, eller til et presset behov. Men samtidig så det ikke lagt inn i budsjettplanen eller økonomiplanene. Og i vedtaket fra 2017 så står det at rådmannen skal utarbeide forslag til arbeids- og aktivitetssenter på Asak, men med løsningsforslag, arkitekttegninger og innholdsbeskrivelse av konseptet. Dette skal så behandles politisk. Vi har ikke sett disse forslagene, og det har ikke blitt behandlet politisk. Og det litt rart at jeg forventet at vi skal veta og regulere dyrkbar... Gått over tiden. Men du får lov å fullføre flenge flere som har meldt seg. Og regulere dyrkbar mark inn i et prosjekt som ikke ferdig vedtatt. Så jeg vil fremme et forslag til vedtak, der det bes om at administrasjonen gjør rede for følgende. Beskrivelse av medvirkningsprosesser som gjennomført med brukere, pårørende, interesseorganisasjoner og tillitsvalgte. Legge frem alternativer som vurdert i forhold til lokalisering og samordning av ulike tjenester, og hvordan disse forankret i medvirkningsprosessen, kommuneplan, samfunnsdel, klimaplan og folkehelsestrategi. Punktene overfor, samt løsningsforslag, arkitekttegning og innholdsbeskrivelse av ulike konsept legges frem for politisk behandling før anbudsprosess. Takk. Takk. Da har Fredrik Holm bedt om ordet. Takk for det, ordfører. Først vil jeg gi honnør til posisjonen for å sette saken på sakskartet til politisk behandling på eget initiativ. For ellers så frykter jeg det kunne gått både vinter og vår før vi får på plass et tilbud til en gruppe brukere i Halden kommune som har ventet på dette her i flere år, helt siden fylkesmannen kom inn og sa at vi ikke fikk lov til å utvide på Båstadlund slik vi hadde tenkt. Dette et nytt forslag som kommer nå, som krever litt rann drøfting fra min side. Før jeg ber om at det går til et gruppemøte, så har jeg lyst til å si at fra Høyres side så ønsket vi å igangsette dette prosjektet da saken kom opp til behandling i utvalget i tidligere i januar. Det var grunn. Området som var regulert til offentlig formål, kommunen hadde all rett og mulighet til å utvikle prosjektet sånn som de ønsket skulle være på dette området, og ved det vedtaket som ble gjort i det utvalgsmøtet der, så strupet man egentlig muligheten til kommunen for å utarbeide et godt prosjekt på egen grunn. Så vi synes det veldig trist at vi sitter her med den saken slik vi gjør nå. Jeg har lyst til å spørre om jeg kan få forslaget til vedtak oversendt på e-post, og så be om et gruppemøte. Takk.
Ja, da tar vi gruppemøte. Ja, da er vi klar igjen. Jeg gir ordet til Fredrik Holm, som ba om gruppemøte. Vær så god. Takk for det, ordfører. Dette forslaget til vedtak kan vi ikke være med på. Det lukter i alt for stor grad av en omkamp av hele prosessen og av hele prosjektet, hvor man skal se på både innhold, utforming og lokalisering på nytt. Dette forslaget her vil så tvil om det prosjektet som man har jobbet med i så mange år, og åpne hele den der markpøsen der på nytt igjen. Det vil vi ikke. Det her er snakk om noen av de innbyggerne i Halden kommune som har størst utfordring i hverdagen, som trenger særskilt stor og god tilrettelegging for å oppleve mestring og mening og trivsel i hverdagen. De har ventet lenge nok. De skal ikke vente lenge på dette her. Det er en kjent sak at når man ønsker å ta opp en sak på nytt, så er det prosessen det går på. Ja, det kan godt hende at det er noen formelle aktører som også skulle vært enda mer med i denne saken her, men det har gjennomgående vært god involvering fra de som er brukere av dette tilbudet, både ansatte og brukere. Det har vi som har jobbet med den saken her gjennom flere år fått klar tilbakemelding om. Vi ønsker ikke å sette disse målene med dyrka mark, som opprinnelig var regulert til offentlig formål, opp mot denne brukergruppa, slik det har blitt gjort i denne saken her. Så med den begrunnelsen ønsker jeg å fremme følgende forslag. 1. Forslag til detaljregulering for Torpedalsveien 55 trekkes tilbake fra høring. Punkt 2. I medhold av plan- og bygningsloven paragraf 2.10 vedtar kommunestyret å legge forslag til detaljregulering for Torpedalsveien 55, nasjonal planide G724, ut på høring og offentlig ettersyn. Plandokumentene består av planbeskrivelse, bestemmelser og plankart datert 1.10.19 og sist revidert 10.1.20. Det siste punktet er kommunedirektørens innstilling til utvalget i tidligere i januar. Det er den sikreste måten å sørge for at dette prosjektet kommer i gang på en ordentlig måte, slik at vi endelig kan få et verdig og skikkelig tilbud til denne brukergruppa i kommunen vår. Takk. Takk til Fredrik Holm. Ja, vær så god, Solveig Østby Vitanza. Takk, ordfører. Nesten en kommentar, for jeg vil bare vise til at det er det som ble fattet i vedtaket i 2017 fra den gang posisjon, var nemlig dette at konseptet som inneholdt løsningsforslag, arkitekttegner og innholdsbeskrivelse av konseptet skulle legges frem til politisk behandling. Så takk. Er det noen flere som... Ja, se her, ja. Det var Dagfinn Sterk først, og så er det Fredrik Kommer. Ja, takk, ordfører. Ja, at endelig... Altså, konsept legges frem før byggestart, ja. Og det er klart, men her så kan man en reguleringssak for et prosjekt, et område som vi har bestemt at her skal det bygges en sånn aktivitetssenter. Og vi har satt av det området og det som er til dyrka mark nå, da har jo da i mange år vært avsatt til dette formålet. Man har planlagt, man har jobbet med dette, man har hatt medvirkning, og så langt jeg kunne se, i alle fall når jeg var med i helseutvalget i forrige periode, så føler jeg at de har gjort en god jobb. Og en del, noe som kom opp underveis, at det var noen som følte at det ikke ble godt nok ivaretatt med alt medvirkning, men det tror jeg ble ryddet opp i. Og jeg kan liksom ikke se hva man skal oppnå ved alle disse tingene som ble sagt. Jeg greier ikke å huske alt dette når jeg får det plutselig servert muntlig i kommunestyret, så får jeg ikke anledning til å kunne forberede og kunne se, eventuelt kunne imøtegå hver enkelt punkt.
Men jeg føler at dette en omkamp som da de taper på, både brukerne, og de taper de som arbeider med dette, de som har lagt det så mye tid og ressurser og energi på å kunne utarbeide planer. Hva med dem? De må jo miste motet, sa kanskje alle disse som vi har ansatt for å kunne jobbe med dette. Altså, de som står i spissen og lengter nå til å kunne få et ordentlig dagsenter. Hvordan vil det gå med dem når de må føle at det nå blir enda flere år som dette vil ta, og hvor dette vil ende, det vet ikke jeg. Jeg kan godt forstå at det kunne være diskusjoner, skal man ha det på ASAK eller ikke, men vi valgte en retning i 2017. Og da tenker jeg at det, og så har vi jobbet utifra det senere, og da tenker jeg at da bør vi fullføre det, selv om noen kan tenke at det egentlig burde gjort, hatt en annen løsning. Ja vel, så kan vi tenke, men vi gjorde noen retningsvalg, og da bør vi fullføre dette. Jeg kan ha forståelse for jordvern, men altså, man har hatt mange år på seg til å kunne endre dette vedtaket fra 2006-2007, hvis man ønsket det da. Jeg føler meg ganske oppgitt da, over at man skal bruke enda lang tid på å finne fram til, hva vet jeg, hva det blir ut av det. Det er mange muligheter, hva som kan bli det endelige resultatet. Jeg er redd det blir mye bortkastet tid, arbeid, krefter, og at det vil koste oss mer penger. Takk. Ja, takk til Dagfinn Sterk. Fredrik Holm, vær så god. Ja, som sier det jeg som har... Ja, det var Fredrik har frafalt, ja. Unnskyld, jeg frafaller ikke. Ja, jeg sa ikke frafaller, jeg sa noe annet som rima fælt ordfører. Takk. Jeg vet jo at posisjonen helt sikkert har jobbet seg frem til et vedtak som de er omforent om og støtter. Men jeg har gjerne lyst til å utfordre både Venstre og Rødt og Sosialistisk Venstreparti på deres synspunkt i saken og hvordan de vurderer fortgangen i tilrettelegging for denne brukergruppa opp mot det vedtaket som de nå stiller seg bak. Takk. Skal vi se, da leser jeg talelisten her. Da det Håvard Tafjord, så det Jens Bakke, kommunedirektøren har bedt om ordet, og så det Elin Alexander, og flere har ikke på lista. Ja, nå reiser de seg her. Bare vær så god. Takk, ordfører. Ja, nå blir dette den andre store saken som blir utsatt på grunn av særinteresser. På Os så har vi en lengre utsettelse fordi man var opptatt av bygningen. Nå er det aktivitetssenteret på ASAK som vi muligens får en lengre utsettelse på når vi er inne i det 11. året. Og nå er det jordvern av et mindre område som lenge har vært planlagt brukt til dette formålet som er årsaken. Jeg tror kanskje vi må ta inn over oss at hensikten med både skole og aktivitetssenter er brukerne som skal være der. Brukerne på ASAK er, som det har blitt sagt her, blant de svakeste i samfunnet, og de er kanskje de som har mest behov for en stabil hverdag og en forutsigbar fremtid. Vi er inne i det 11. året med planlegging av aktivitetssenter. Er det ikke på tide nå at vi kan klare å samles om et forslag og bygge et anlegg ferdig for dem, sånn at de vet hvor de skal være og hvordan hverdagen deres skal være? Jeg støtter med det forslaget som er lagt frem av Fredrik Holm. Takk. Er det Jens Bakke? Vær så god. Takk, ordfører. Dette begynte som en
plansak i planutvalget då det gjaldt vannrenseanlegg eller forsyningsanlegg. Det er nemlig sånn at ved siden av Asak skole så får vi nå et nytt vannforsyningsanlegg for å sikre Halden at vi har vann ikke bare fra Lille Erte, men også fra en sekundær mulighet for å få vann. Og dette haster det med å få på plass. Det burde vært gjort lenge, men nå kom altså reguleringsplanen som primært dreide seg om vannforsyningsanlegget. I forbindelse med planen som lagt fram, så kom det også fram hva fylkesmannen hadde sagt. Og fylkesmannen sa at disse fire målene burde omreguleres. Helt klart. Men vi risikerte da, hvis vi ikke gjorde det, at fylkesmannen kunne komme med en innsigelse i neste runde. Og jeg kan jo se at det skaper litt frustrasjoner. Jeg ser at det er utfordringer knyttet til andre ting som dukker opp. Men det har vært en ganske stor endring i jordvernpraksis siden 2007 fram til i dag, både fra statlig hold, også hvordan det håndteres utover i kommunene. Jeg bare leste samme dag som vi hadde planutvalgsmøte, der hadde Høyre, Venstre og Kristelig Folkepartis gruppeleder i Fredrikstad, et innlegg i Fredrikstad Blad, der de blant annet skrev at våre partier er tydelige på at vi ikke lenger skal bygge ned dyrket mark i kommunen vår. Og det er noe av tankegangen som ligger bak det vi gjorde. Jeg pleier å si at vi skal ikke bygge på dyrket mark hvis vi ikke må, så er spørsmålet som har dukket opp nå da, i ettertid, må vi? Jeg har ikke noe klart svar på det. Det tenker jeg vi får komme tilbake til. Nå ligger forslaget til detaljregulering ute til høring og offentlig ettersyn. Og vi skal etter hvert ha det til en annen gangsbehandling, så får vi se da. Det som har dukket opp den siste uka er altså et saksframlegg om dagsenter. Og jeg ble også litt bekymret når jeg leste det. Og hva gjør man da? Jo, man tar en telefonrunde til brukerne, altså pårørende til de som bruker det, og spørre hva de syns. Og jeg tok en 4-5 telefoner, og svaret var ganske entydig. De hadde ikke vært med i prosessen, følte veldig usikkerhet rundt hele prosjektet. Var det viktig både å legge det der og andre ting? Ja, ok. Jeg tenker, vi trenger faktisk å ta en liten runde på det. For brukernes skyld. Og jeg skal love at dette ikke er en trenering, dette er ikke en... Dette er ikke en unødig forsinkelse, dette er en prioritering av denne brukergruppa. Takk. Takk til Jens Bakke. Da har kommunedirektøren bedt om ordet. Ordfører, kommunestyret. Jeg vil bare si noe, knytte kort kommentar til det som ble sagt om uryddig prosess i forhold til bevilgning, hvis jeg forstod det riktig. Dagsenteret vi altså har en bevilgning i 2019-budsjettet, som er medlemst rundt 32 millioner. Det meste av det blir overført til 2020 fordi det ikke er benyttet, fordi vi er der vi er i prosessen i forhold til utarbeidelse av arkitekttegninger og funksjonsbeskrivelse. Hvorfor har jeg ikke lagt inn mer i budsjett 2020 eller mer i økonomiplanen? Det er fordi at vi avventer den prosessen for å finne ut av hvor dyrt det blir, for deretter å legge inn et anslag basert på de tegningene som gjøres, for så å justere det etter at dette har vært ute på anbud. Og det er et forhold som jeg også har kommentert til i de siste økonomiplanene, at hvis vi ikke har gode nok anslag, så legger vi ikke inn og kommer heller tilbake med egne saker når vi vet mer presist hva det er for noe. Så kan man selvfølgelig spørre seg om det er riktig praksis, men det er i hvert fall det vi har valgt å gjøre. Når det gjelder ulike medvirkningsprosesser som ble nevnt sist her, så er jeg, mener jeg å huske at vi har hatt medvirkningsprosesser mot ulike grupper, og jeg tenker at direktøren min for helse og omsorg kan utdype det litt for meg. Takk til kommunedirektøren. Ordfører, kommunedirektøren er ikke ferdig enda. Direktøren min for helse og omsorg fortsetter.
Ja vel, beklager. Ja, ordfører, kommunestyret. Når det gjelder medvirkning i den saken her, så har den vært bred. Vi har hatt undersøkelse blant samtlige ansatte. Digital undersøkelse, det ligger en rapport fra den undersøkelsen i en tidligere sak vi har hatt i utvalget. Samtlige ansatte, samtlige pårørende av de som bruker senteret, har svart på den undersøkelsen, pluss interesseorganisasjonen. I tillegg til det så har vi hatt egne intervjuer med brukergrupper som bruker senteret til daglig. Slik at medvirkningsprosessen har vært omfattende. Vi hadde ikke tillitsvalgt og verneombud tilstrekkelig med i starten. Det har vi sikret i etterkant. Så de sitter nå i de gruppene som jobber ut konseptet som skal ligge klart i mars. Takk. Takk til Veronica Aum. Da er det Eli Alexander, vær så god. Ordfører, kommunestyret, dette er jo en sak jeg synes er også følelsesmessig meget utfordrende. Jeg satt som nestleder i hovedutvalget for helse i hele forrige periode, og hadde tett kontakt med kommunalsjefen. Vi ble hele tiden orientert om nettopp dette med medvirkning. Med min bakgrunn så vet dere at jeg er opptatt av det. Og vi ble forsikret på det. Derfor så var det veldig bra nå, ordfører, å få den tilbakemeldingen på at den oppfatningen jeg satt med, at den stemte. Vi satt med to viktige prosjekter for denne brukergruppa i forhold til dagsenter i forrige periode. Det ene var det vi har fått til oppe på Iddevang, hvor vi har nå meget fornøyde brukere og ansatte. Og så har vi hatt ASAK-prosjektet. Det prosjektet har jo vært en del sånn innvendinger på og diskusjoner. Det skal vi være ærlige på, og nettopp at det ligger litt utenfor byen. Noen tok jo veldig i og sa det var som å bygge Østerbo på nytt. Nå så vi også, og noen var redd for at det ble en stor ny institusjon. Men vi som leste aviser her et par dager siden, så vi også hvordan det er tenkt med egne dører til hver avdeling, egne innganger. Det er et prosjekt som har vært jobbet med over lang, lang, lang tid. Og er det noe vi vet som politikere, så er det altså ikke sånn å fatte et vedtak, og så kan vi begynne å grave. Ting tar tid. Og skal vi nå reversere dette prosjektet, starte om igjen og sette en så sårbar gruppe på vent i enda noen år, da kan vi ta oss kanskje en tur opp til Båstadlund og se hvilke forhold de har. Vi bør ikke gå alle på en gang, for det blir mange. Så jeg tenker at her må vi, nå skal jeg være litt sånn tøff, jeg synes overfor denne brukergruppa så bør vi også vise noe ansvarlighet enn å stoppe opp og starte dette på nytt. Så jeg håper vi kan støtte vedtaket fra Fredrik Holm. Vel, Per Egil Evensen, vær så god. Takk, ordfører. Sårbar gruppe som settes på vent. Ja, den har jobbet ventet nå i 10 år, den. Hvis du ser på rekkefølgen her på hva som har foregått i denne salen fra 2011, eller 2009 for den saks skyld, så er det som å svømme butterfly på ryggen. Det er ganske vanskelig. Og det er litt merkelig at så fort man prøver å lage et fornuftig vedtak, så er det omkamp. Det behøver ikke være omkamp. Det kan hende at man ser liksom tunnelen, ser lyset i tunnelen, og ser at her er det muligheter nå å komme i mål. For husk på det at de som sitter, eller de fleste som har vært med fra 2011, de har sittet i denne salen, og vi har ikke fått til dette. Det er vi politikere som ikke har fått til dette. Og da mener jeg nå gir det nå den siste sjansen, slik at de svake som nå er i området Båstadlund og på ASAK om dagen,
at de får dette stedet, for jeg tror det kan gjøres ganske kjapt å få et vedtak frem. Administrasjonen har gitt såpass betryggende svar på at det er i orden det de har gjort, og da må vi politikere tørre å ta et valg. Jeg tror vi er litt sånn, du blir litt sånn klam på hendene og litt sånn bak på ryggen. Det er ikke helt greit alltid, men nå må det være greit. Vi må bestemme oss, vi må vedta når vi nå får det neste. Takk. Ja, takk til Per Egil Evensen. Simen Paulsen, vær så god. Ja, det skulle ikke være med veien for det. Okay, vi tar en replikk først. Det er vel i orden. Vær så god, Tore Enquist. Ta en kort replikk, og så er det i orden. Den er kort. Ordfører, jeg bare gi en liten replikk på det som Evensen sa, som var veldig bra det han sa, men grunnen til at det har tatt så mange år, det er ikke at ikke politikerne har fått det til, men vi fikk ikke lov av fylkesmann på grunn av at vi var på Robek og ikke hadde god nok økonomi. Så fylkesmann sa nei for 4 år tilbake. Så det er verdt å ta med seg at det har ikke vært at man ikke har fått det til i denne salen, men på grunn av den økonomiske situasjonen som vi var i mange år, så fikk vi ikke lov av fylkesmann til å ta opp mer penger i lån. Bare så det er nevnt. Ja, takk til Tor Edqvist. Da tar vi gruppemøte. Er alle på plass? Da gir jeg ordet først til ja, til deg. Ja. Tusen takk, ordfører. Og så får Solveig Spurvik Hansen ordet rett etterpå. Ja. Ja. Tusen takk, ordfører. Vi Rødt, vi ba om gruppemøte, for vi har igjen da sansen for en del av det Høyre sier da. Slik at noen store omkamper blir det neppe. Denne saken har nå gått i 11 år, som har blitt påpekt. Om vi nå bruker en måned til for å kvalitetssikre den enda bedre, og i forhold til det kommunedirektøren gir opplysninger, så har han gjort veldig mye allerede, slik at vi vil bruke denne måneden til å innhente all den informasjonen som kommunedirektøren hevder å ha. Det er veldig viktig med en ryddig prosess. En måned her gjør ikke det helt store katastrofen for hverken brukerne eller de pårørende eller kommunen, vil vi hevde. Takk. Takk til Erling Rønnemo Melsom, og så er det Solveig Østbyvit Hansa, og deretter er det Fredrik Holm, Håvard Afjord og Dagfinn Sterk. Har jeg glemt deg? Ja vel, akkurat. Det er greit, da tar vi deg først. Takk, ordfører. Ja, det blir stilt spørsmål ved prosjektet her. Det blir sagt at det er et godt prosjekt. Ja, er det et godt prosjekt? Er det godt nok forankret? Det er det viktigste her, og noen tar det jo veldig for prosjektet som det foreligger. Så ja, kanskje alt er bra, men forslag til vedtak ønsker jo nettopp bare mer informasjon. Kan ikke se helt hva som er ferdig med det. Potensielt en måte at det blir tatt opp neste møte her. Jeg vil dog stille noen spørsmål likevel, blant annet med plasseringen av en type storbygg som det her. I saksframlegg så står det at det ble vurdert Risum Asak. Hva skjedde med Risum, som jo er en mer sentral plassering? Vi har vedtatt en samfunnsplan som vektlegger folkehelse, klima og miljø. Det å plassere alle på en daginstitusjon på en plass som det her, på et jorde, det er ikke i tråd med det her. Kommunedirektøren sa før i dag at det skal være folkehelse i alt vi gjør. Uansett når vi satser på, altså det her er et bygg som vil komme mennesker med en slags funksjonshemming til gode, men hva er det som er folkehelse med plasseringen her? Det er det ingenting som er.
Mange av brukerne burde vært mer synlig I bybildet, fremfor å bli stuabok bort på en plass. Det å gå til jobb helt vesentlig. Hvis du spør brukerne på den plassen her, så kommer de til å fortelle dere, ja, jeg trives med å gå til plassen. Det det jeg liker, for da kommer jeg I form. Her må de jo busses. Så jeg liker ikke egentlig den plasseringen her. Det et dårlig folkehelstiltak. Det dessuten dyrt å transportere folk bort på det her, I stedet for å kunne ha tilbud I nærheten av der de faktisk bor I nærområdet. Det vil også påvirke klimaregnskapet negativt ved å ha en sånn plassering. Og NFU, altså Norsk Forbund for Utviklingshemming, det ble sagt der at ja, de har helt sikkert hørt på hva de har sagt. Nei, vi som sitter her mottok alle 5.12.2019, da mottok vi et skriv fra Norsk Forbund for Utviklingshemmede. De sa som følger. Vårt hovedbudskap til 2020-budsjettet blant annet nei til bygging av store uheldige boenheter og utøvelse av press for å flytte fra sine leiligheter til mer institusjonspreget komplekser. Nei til avvikling av de små dagsentervirksomhetene, og det vil si nei til bygging av stort dagsenter på ASAK, hvor tilgjengelighet og individuell tilpassing blir forverret. Med andre ord, de ønsker ikke det plassen her. Det derfor vi stiller spørsmål. Så det det vi ønsker. Takk. Takk til Simen Paulsen. Da har vi Solveig Østby-Betanse. Vær så god. Takk. Jeg skal innrømme en ting, og det at det vedtaket som vi har skrevet, det gir nok rom for mer tolkning enn det vi kanskje skulle hatt. Fordi nå ting blitt tolket I verste mening fra opposisjonen her. Og det var jo ikke meningen, fordi det ingen fra posisjon som ønsker at denne saken skal utsettes, og at denne viktige gruppen som vi ønsker å lage et godt tilbud fra skal vente lenger, det ønsker vi ikke. Vi ønsker å kunne stå med rak rygg og si til alle at dette her at vi skal levere en god tjeneste. Det vårt mål. For at vi skal stå rakrygget og si det, så har vi etterspurt litt mer informasjon. Altså, I dag så fikk vi servert en referatsak som vi har løftet til en politisk sak, fordi at det skulle gi oss rom til å være spesifikke på hva vi ønsker ytterligere beskrivelser av I neste sak. Det betyr ikke en utsettelse av noen ting. Så... herregud, nå glemte jeg hva jeg skulle si. men det I hvert fall hovedbudskapet. Altså vår prioritet å gi de som skal benytte dagsenteret et godt tilbud. Og det sikkert mange som tenker at jeg som ganske ny I helseutvalget ikke har lest sakene og ikke vet bedre. Jeg har lest alle sakene som som står I denne flotte beskrivelsen av tidsløypen bakover og protokollene. Så jeg vet hva som står om samhandling eller medvirkning. Jeg bare ser ikke hva resultatet har vært. Jeg ser at det står at det har vært medvirkning. Men hvordan har det påvirket prosessen? Det det jeg spør etter. Takk. Ja, takk til Solveig Østby-Betanse. Da det Fredrik Holm, og deretter det Håvard Tafjord og Dagfinn Sterk. Takk for det, ordfører. Den saken ble stoppet med det vedtak som ble fattet av planutvalget nå tidligere I januar. Der står det sågar et punkt om at særskilte bestemmelser og beskrivelser vedrørende dagsenteret tas ut. Man tok ut alle tanker og planer om dagsenteret av det forslaget som lagt ut på høring. Og tenker man da at man skal legge inn nye beskrivelser og bestemmelser rundt dagsenter inn I ASAK, eller inn I den reguleringsplanen igjen, når man skal legge ut saken til høring på nytt igjen? Da vil det bli en lang runde. Nå ser jeg allerede at det kommer ganske mange forskjellige argumenter fra posisjonen på hvorfor det her en lur idé. Representanten fra De Grønne sier at ASAK ikke en god lokasjon, man skal ha det sentrumsnært. Det kan være fristende å spørre hvor I sentrum det man skal ha et aktivitetssenter som legger opp til den aktiviteten som brukerne vant til. Det kan godt hende at intensjonen og hensikten ikke å utsette denne saken, men det blir noe konsekvensen okke som.
Er det slik at man med hånda på hjertet kan si at der om en måned så går vi i gang igjen på akkurat samme måte, eller i hvert fall mer eller mindre samme måte, og så blir det ikke noen mer forsinkelser? Jeg klarer ikke å se hvordan det kan skje. Med den planen som ligger ute på høring nå, og med det vedtaket som har blitt fattet nå, så ja, starter man en ny runde, en ny omkamp, fordi det det prosjektet på ASAK som vi har på gang. Uansett hvordan man blir å vende på det, så vil det nå bli en helt ny runde som vil ta en 3-4 år til. Hvis de fra posisjonen kan komme opp hit og love både brukere, innbyggere for øvrig, også andre politikere, at det her ikke vil bli mer enn en måneds forsinkelse, da skal jeg bli godt fornøyd, men det løftet det vil jeg holde dere på. Takk. Ja, takk til Fredrik Holm. Da var det Håvard Tafjord. Jeg har bedt om replikk. Ja, det greit. Simen Paulsen. Yes, veldig flott, Fredrik, at du spør om lokalisering. Det var jo Risum som jeg spurte spesifikt om, for jeg fant ikke noe mer informasjon om hva som skjedde med Risum. Jeg synes jo det kanskje personlig en bedre plassering, da. Men jeg godt kjent med at en sånn, et dagsetter som det her, eller et senter som det her, kan jo ikke ha hvor som helst. Det støy med VH og sånne ting, det vet jeg godt, absolutt. Men jeg savner det. Kan jo godt hende opp, absolutt, at jeg kan svelge at det ikke sentrumsnært. Men da vil jeg i hvert fall først få vite at brukerne ønsker det. Så det det viktigste, egentlig. Ja. Takk til Simen Paulsen. Skal vi se. Ja. Da det Håvard Tafjord, vær så god. Takk, ordfører, kommunestyre. Ja, det vi hører nå, kommunestyre, det jo da en posisjon som selv etter at man da har hatt et gruppemøte, ikke omforente om hva slags løsning man ønsker. Så jeg skulle gjerne ha trodd deg, Solveig, på at dette her bare en måned utsettelse, men det vi hører her ikke en måneds utsettelse. Dette her en fullstendig omkamp om aktivitetssenteret på ASAK, og det en utsettelse for de som skal bruke det. Nå har de brukt mye tid på å vende seg til tanken på at de skal være på ASAK. Og det har vært gjennomført, slik som vi har fått høre, mye brukermedvirkning fra både ansatte og brukere og pårørende og organisasjoner. Og alt har på en måte ligget til rette for at endelig så skal man få dette her til etter en ørkenvandring som vi nå inne i det 11. året i. Jeg skjønner at man har noen bekymringer rundt hva tilbakemeldingen har vært, og jeg kunne godt tenke meg at det ble redegjort noe mer for hva resultatet av brukermedvirkningen fra de ansatte og brukerne og organisasjonene har vært. Så om ordfører kan gi en redegjørelse for det, kan man gjerne bruke kommunedirektøren til å gjøre det, for å få, sånn at vi kan få litt mer kjøtt på benet i forhold til de tilbakemeldingene som der. Jeg synes det trist hvis vi nå setter dette her på vent, for det blir ikke en måned. Og det kunne jeg også godt tenke meg at rådmann kan redegjøre for. Hva kan han gjøre i løpet av denne måneden som kan påvirke prosessen? Takk. Kommunedirektøren. Takk til Håvard Tafjord. Så får vi høre med kommunedirektøren. Du villig til å si noe om dette nå? Ja, du får komme til etterpå. Ordfører, kommunestyret, i forhold til en frist på en måned, nå har jeg et opplegg hvor jeg har tenkt å komme til, for så vidt tenkt å komme til kommunestyret med svar på det vedtaket som ble fattet i 2017, arkitekt tegner funksjonsbeskrivelse på senteret. Det var tanken, hvor lang tid det eventuelt tar å gjøre noe med det. Det er vanskelig å si, også eventuelt utifra
fra vedtaket, men jeg har jo en plan om å levere for så vidt på det vedtaket da. Så jeg trenger å summe meg litt I forhold til det, men det nå den biten av det. Og som jeg skriver I referatsaken, dersom reguleringsplanen blir som en ute til høring med mindre areal, så jeg usikker på om det konseptet som vi har jobbet med kan leveres der oppe, så da løser det seg sånn sett for så vidt selv. Når det gjelder medvirkning av brukerundersøkelsen, så må jeg nesten be direktøren min om å svare litt på det på et overordnet nivå. Det en ganske omfattende sak vi gjorde, og det en stund siden, så det å huske detaljer, det tror jeg kanskje ikke vi klarer, men I hvert fall på et overordnet nivå, så kan vi sikkert si noe. Ja, takk. Da det en replikk til Jan Tore Halling. Det Vi fortsetter, ja. Det greit, Veronica Aam. Ja, ordfører kommunestyret. Som jeg nevnte I sted, så har det vært en ganske omfattende medvirkning, så det å redegjøre for hvilke resultater det har gitt I detalj vanskelig. Det var en digital undersøkelse blant alle pårørende og alle ansatte med spørsmål om alt fra innhold, konsept, tjenester, hva som viktig at skal videreføres I et nytt senter, og hva som vi ønsker å få på plass av nye ting. I tillegg så har vi hatt det vi kaller fokusgruppeintervju med brukere, for dette brukere hvor vi må ha en litt annen måte å spørre om innhold. Resultatet av det jo ganske omfattende. Det ligger en rapport fra desember 2017 som beskriver resultatet av undersøkelsen. NFU var også en av de som fikk spørreundersøkelsen og har besvart. Så jeg tenker at for å få det riktige bildet så det greit å gå inn og lese denne rapporten der. Og det jo den rapporten og de undersøkelsene som brukerne og ansatte og tillitsvalgte og verneombud nå sitter I arbeidsgrupper og jobber med for å levere et konsept med en beskrivelse av det nye senteret på ASAK. Og beliggenheten på ASAK jo den vi har jobbet ut ifra. Så jeg tror ikke jeg skal si noe mer enn det på nåværende tidspunkt. Takk til Veronica Aam. Da har vi følgende ja. Talerliste her, bare et lite øyeblikk. Du skal få replikk. Det Jens Bakke, Fridtjof Dalen, Nils Sagstuen, Elin Alexander, Tor Edqvist, Joachim Karlsen og Jan. Og så det deg med replikk. Vær så god. Ordfører, Høyres representant på talerstolen flink til å se inn I fremtiden og si at dette her kommer til å bli utsatt. Jeg synes det litt flaut for han, og når jeg tenker på at Høyre har hatt ansvar for utbygging av ASAK helt siden 2010, og ikke kommet lenger enn de har. Så vi skal nå klare å komme fram på relativt kort tid, så takk for det. Ja, takk til Jan og Tore Halling. Så det Jens Bakke, vær så god. Og så, var det? Nei, det tror jeg ikke jeg gjorde faktisk. Du har ikke sluppet til enda du da. Jeg ser du står her, jeg tror du har helt rett. Da får du snike deg inn foran Jens Bakke her. Jeg sniker ikke kun, det var min tur. Ordfører, for å si noe imot Jens Bakke da, så får han svare med. Ja, jordvern viktig, men altså fra 2007 så kunne man altså ha et god tid til å kunne komme med forslag om å kunne endre på dette, og det har ikke skjedd. Og liksom, hadde dette man sagt i 2017, nei, dette altså skal vi ikke bruke på grunn av jordvern, så hadde det vært et greit retningsvalg. Men da valgte vi altså en retning da I 2017, og da tenker jeg etter 2,5 år så bør vi ikke, da, eller over 2 år, så bør vi ikke da endre retningen nå. Jens Bakke har noen telefoner. Ja, det jo sånn vi ofte kan gjøre, men samtidig forsøker å legge stor vekt på noe av det som da kommunedirektørens hans utredninger. Og denne undersøkelsen som Veronica Aam viser til, som vi da kan finne både I helseutvalget og også da kommunestyret da I høst, I henholdsvis vel, september vel, eller november, også da I kommunestyret I desember 2017, det kan alle lese.
Og det klart, det kom vel fram der at Norsk Forbund for Utviklingshemmede hadde litt annet syn på en del saker enn de ansatte og hva de kom fram til av ved samtale med brukerne, slik at jeg tenker vi hører gjerne på Norsk Forbund for Utviklingshemmede, men de skal vel heller ikke ha vetorett I et sånn sak. Her det flere vi må lytte til. Jeg litt usikker på hva man egentlig vil, for jeg tror man vil forskjellige ting. Saken handlet I teknisk utvalg om jordvern. Nå kommer det fram at vi må høre på andre. Ja vel, hvis man nå får mer medvirkning og flere man hører på, vil man da tillate å bruke disse fire måljordene for å bygge ut ASAK? Eller det sånn at man hører på flere og likevel opprettholder vedtaket om å utelate fire måljord? Og det blir ikke noe av dette prosjektet. Og da kunne det like greit at man sa det. Vi ønsker å beholde disse fire målene jord som dyrket mark, og dermed blir det ikke noe av dette prosjektet på ASAK. Da kan man like gjerne si det klart. Men hvis man tanken å kunne ha mer medvitning, høre på flere, hvis man først sier det, så må man også etterpå være villig til å kunne bruke disse fire mål som nå dyrka mark for å kunne realisere dette prosjektet. Ellers så får man det ikke til, høyst sannsynlig. Jeg føler dette en omkamp, og det vi diskuterte rett I 2017, Risum, ASAK, og eventuelt andre, kanskje noen flere mindre sentre som kunne plasseres litt nærmere der hvor de brukerne bodde nå. Og vi kom fram til ASAK. 3 minutter. Og det holder jeg fast til. Takk. Da det, jeg foreslår at vi nå setter strek, og de må tegne seg under Jens Bakke sitt innlegg. Og da det talerlisten Fridtjof Dahl, Nils Hagstuen, Elin Alexander, Tor Edqvist og Joachim Carlsen. Og så var... Skal vi se? Ja, det bra. Terje Li. Hvem fler? Solveig. Ja, det greit. Johan Johansen. Og så det Helge. Verkset Bangsmoen. Det noen jeg ikke har fått med meg nå? Nei? Da tar vi deg inn igjen. Håvard Tafjord. Og så jeg Fredrik der. Ja, Fredrik Holm. Da det greit. Vær så god, ordet din, Jens Bakke. Takk, ordfører. For å svare på noen spørsmål, først Dagfinn Sterk. Han stilte 2 spørsmål. Det ene alt, hvorfor tok vi denne saken nå, og ikke for 2 år siden? Jeg var ikke klar over jordvernproblematikken for 2 år siden. Jeg tror ikke det sto I noen saksutredning, I hvert fall ikke som jeg har sett. Så nå denne dukket opp, ikke I forbindelse med dagsenter, men I forbindelse med et vannforsyningsanlegg. Det var der saken dukket opp. Så at vi tok den opp nå, det fordi den dukket opp nå. Og det nå fylkesmannen har kommet med sine anbefalinger om at den skal tas ut. Det gjorde han ikke for 2 år siden. Det andre som Dagfinn Sterk spurte om var om jeg var villig til om dette var en overordnet prinsippsak, eller om man kan tenke seg å gå tilbake på sine prinsipper. På prinsipper så tenker jeg at man... mitt prinsipp når det gjelder jordvern at man skal ikke bygge på dyrket mark hvis man ikke må, men må man, så må man. Så kommer vi tilbake I den situasjonen at dette faktisk det eneste fornuftige bra tiltak, så til og med jeg villig til å ta den vurderingen på nytt. Det tredje alt, Fredrik Holm, som sa at hvorfor strøk vi dagsenter fra reguleringsplan? Årsaken var at vi ønsket å ha en så åpen reguleringsplan som mulig. En reguleringsplan bør ikke snevre inn mulighetene. Vi sa at det var ikke noen grunn til at det ikke skulle stå offentlige formål. Problemstillingen rundt offentlige formål var nøyaktig det samme som problemstillingen rundt dagsenter når det gjaldt kommunikasjon, krav til, at man skal, til nærmiljø og så videre.
Så derfor ønsker vi å lave en mer åpen reguleringsplan som ikke legger noe hindring i veien for å ha dagsenter der. Det siste er tidsaspektet. Altså foreløpig har vi ikke utsatt dette med en dag. Vi har ikke fått papirene. Vi har ikke kommet lenger i prosessen. Men vi ber på å få mer informasjon. Og sånn sett synes jeg dette skulle være ganske uproblematisk. For det viktigste her er faktisk brukerne. Dette er som sagt ikke en trenering, dette er en prioritering. Takk. Takk til Jens Bakke. Fridtjof Dahl, vær så god. Og Nils Sagstuen kan gjøre seg klar. Takk for det, ordfører. Representanten Holm ville at de ulike partiene skulle tilkjennegi synspunktet sitt i saken. Det gjorde SV i 2017. Flertallet bestemte da, eller gjorde et vedtak. Det var vel 3-4 andre partier som hadde et annet forslag den gang. Det var ikke det jeg har sagt. Når det gjelder saken i dag, så var dette en referatsak. Altså, kommunedirektøren skal informere oss om ståa her fram til 2017. Og så gjør vi i posisjon, de rødgrønne, saken om til en politisk sak for å kunne ta en beslutning, gjøre et vedtak. Og det vi ønsker, det er at vi ønsker å klargjøre sakskomplekset rundt den saken her, på en ny måte, at kommunedirektøren legger frem alle fakta, og så tar vi en beslutning. Og saken om jordvern og ikke jordvern, nå hørte vi hva sistnevnte representant sa, jeg tror at når den saken blir lagt frem politisk, så finner flertallet her, uansett hvem det er, en god sak i forhold til tilbud til mennesker med psykisk utviklingshemming, og det brukes veldig store ord, det er mange som ser inn i glasskula her, og snakker at nå er det tariff 3-4 år. Jeg har også vært i opposisjon og brukt slegga innimellom, men jeg oppfordrer forsamlingen til å besinne seg litt. Når saken blir lagt frem, så politisk sak av kommunedirektøren i nær fremtid, så tror jeg vi skal komme frem til et veldig bra forslag. Takk. Ja, takk til Fridtjof Dahlen. Da var det Nils Sagstuen. Vær så god, og Elin Alexander gjør seg klar. Ja, ordfører, det argumenteres jo for begge forslagene her. Bra, kommer. Så det er jo nesten som man er litt i tenkeboksen. Det som jeg tenker er veldig sentralt her, er jo et tidsperspektivet. Og da det blir sagt at dette ville jo ikke drøye hvis man da går for posisjonsforslag her. Men man har jo ingen alternativ til å ha sagt. Det må jo ta tid før man finner en plass. Og jeg tenker at ASAK er jo et godt egnet plass til dette senteret. Det er så langt man kan oppfatte. Det er det ene, og så hadde jeg jo også sett gjerne at vi har fått litt mer informasjon fra de nærmeste, fra brukerne. Og det er jo nettopp brukerne vi tenker på her. Nå har de ventet så lenge. Så det sikre her for å få realisert det i rimelig tid, og det er jo klart med dette forslaget som kommer, da kan man gå videre og få det realisert. Det må jo være noe av det sentrale. Ellers så oppfatter jeg det også at det blir skjøvet ut i tid, og da kan det kanskje gå år for å få det realisert. Det er sånn jeg kommer til. Så vi i Pensjonistpartiet vil da støtte Fredrik Solmes forslag. Takk. Takk til Nils Sagstuen. Elin Alexander, vær så god. Takk, ordfører. Her blir det jo brukt en del ord, og blant annet at opposisjon for at den ytrer seg og er bekymret at vi bruker slegga. Sånn er det ikke. Og vi har vel erfaring ved å utsette saker og begynne med reguleringer og sånne ting, at det tar Så det er en forklaring. Det ble også sagt fra denne talestolen hva vi har gjort siden 2010. Bare minne om at Høyre satt ikke kommunestyret i posisjon i 2010. Og så er det viktig også å ha med seg at det ble jobbet fram og håpet på å få til et dagsenter på Båstadlund. Men der sa, jeg tror det var våren
20, eller på nyåret 2015 at fylkesmannen sa nei, vi fikk ikke lov å investere på bakgrunn av den økonomiske situasjonen som kommunen sto i da. Og så begynte vi da å jobbe i neste periode fra valget 20 høsten, så begynte vi å jobbe med andre alternativer. For vi fikk heller ikke lov å kjøpe noe eiendom av grunneier, en nabogrunneier, var det ikke sånn? Jo. Nå synes jeg vi blander sammen også to saker her. Noen i posisjon snakker om medvirking, medbestemmelser og involvering, og noen snakker om dyrka mark og de utfordringene som er der. Så på en måte jeg litt usikker på hva som en mener i forhold til det. Grunnen, og det helt riktig, hva med jeg har lyst til å oppklare også litt i forhold til Risum. Vi hadde store diskusjoner om det. Og så var det en gang sånn at det var flertallet som sa avsak. Og noen av det flertallet, de sitter jo her i dag i posisjon og var med på å støtte avsak. Og så er det jo også sånn da, begrunnelsen for avsak, det er jo nesten bare for at det er så lang avstand. Jeg vet ikke hvem som skal oppover Knardalsbakken og gå. Dit der må de også transporteres. Så det blir liksom, fakta er fakta, og sånn er geografien. Risum er også et stykke unna, og det er noen fæle bakker oppover, jeg har bodd der. Så det vet jeg, men vi har vel godt av det, vi som er oppegående og kan klare oss selv. Jeg blir også litt bekymret for at det er sånn at vi har valg hvert fjerde år, og brukerne våre, de opplever nok en litt sånn uforutsigbarhet, nettopp for at det kommer nye til, og nye vedtak blir gjort, som endrer det som de egentlig har gledet seg til og sett frem til over lang tid. Jeg håper, ordfører, at opposisjonen tar feil. Men vi er bekymret for at dette trekker ut i tid, og at våre viktige brukere og samfunnsborgere ikke skal få det tilbudet de nå fortjener. Så det er ikke motstand, det er bekymring. Det tar vi på største alvor. Da er det Tor Edqvist, vær så god, og Joachim Karlsen gjør seg klar. Ja, ordfører, Halden må være Norges mesterskap i utsettelser og omkamper. Jeg kan ikke forstå annet, for jeg synes alt blir utsatt. Jeg vil bare nevne det som min kollega nettopp sa. Representanten Simen Pølsen hadde, som vet jeg, hovedargumentene for at man skulle utsette her, at man måtte kjøre buss til ASAK, og at dette vil sette et dårlig preg på Haldens miljøprofil, men jeg tror man må kjøre buss også til Risum. Bare nevner det også. Så vil jeg nevne en ting som jeg egentlig gikk opp for, det var det som Jens Bakke sa, for jeg synes det var litt oppsiktsvekkende, jeg da. For jeg er vant til at vi har en veldig god administrasjon i Halden, som lager veldig gode saksanlegg, som er grundige i alt de gjør, og ikke tar noen snarveier. Så det man kan lure på, det er jo faktisk om posisjonen har begynt en ny form for saksgang i Halden, at man ikke stoler på administrasjonens arbeid når man selv begynner å ringe rundt etter at saksanlegget er ferdig, og endrer oppfatning, og ikke tar hensyn til den jobben som administrasjonen har gjort. Så det kan være verdt ettertanke om vi her ser en ny trend på den politikken, eller på hvordan politikken utføres i Halden, at man begynner sine egne utredninger fra politikernes side. Takk. Ja. Da har du pådratt en replikk. Vær så god, Simen Paulsen. Takk, ordfører. Ja, nei, noen har blitt benevnt, så får jeg komme opp, men jeg sa at det var en bedre plassering. Sånn at det er nok ikke helt ideelt heller, men jeg synes det var en bedre. Jeg kjenner ikke til at om det har blitt vurdert andre alternativer heller enn dem to, men jeg må jo takke for at vi fikk informasjon om Risum-alternativet, at det faktisk har vært oppe her før. Ja. Så det, ja. Takk for det. Vær så god, Joachim Karlsen. Takk, ordfører. Skal vi se. Representant Holm utfordret meg i forhold til Venstres syn på denne saken. Jeg skal ikke svare for min forgjenger i forrige kommunestyret.
Men sånn jeg oppfatter det, så altså jeg støtter det forslaget som representant Vitanza har lagt fram. Og hovedgrunnen til det at det gir et fokus på i en pågående sak, en pågående prosess, ikke sant? Og det et fokus på medvirkning. Og det noe jeg har snakket om her flere ganger allerede, og som kjempeviktig. Og hva medvirkning? Ikke sant? Det handler om å gi brukerne en stemme. Og hva betyr det? Å gi brukerne en stemme? Jo, det at de skal bli hørt. Og hvordan blir de hørt? Jo, du ser det igjen i de valgene som tas. Men nå ble jeg veldig beroligende og jeg hørte kommunedirektøren snakke litt om hvordan prosessen har vært, og hvordan den planlagt i sluttfasen her. Og at vi da antageligvis kommer til å se igjen en del av disse innspillene og det som har vært i fokusgruppen, at vi ser det igjen i dette løsningsforslaget som da kommer. Så det høres egentlig veldig, veldig bra ut. Og i tillegg til det så er det i vedtaket noen prinsipper som da den nye posisjonen ønsker å fokusere på. Det handler om klima. Kjempeviktig. Vi vil egentlig at alle saker skal vurderes opp i forhold til klimahensyn, også folkehelse. Da hadde vi en kjempegod diskusjon her tidligere i dag, så det viktig for alle. Sånn. Begge disse tingene her, vi trenger litt mer vurderinger fra kommunedirektøren på disse tingene her. Og så trenger ikke dette å ta så veldig mye lenger tid enn det som opprinnelig var tenkt. Takk. Takk til Joachim Karlsen, det Terje Li og Solveig Østby Vitanza gjør seg klar. Ja, ordfører i kommunestyret, representanten Jens Bakke, har nevnt fylkesmannen som holdt på å si ris bak speilet når det gjelder bruk av dyrka mark. Jeg kan vel berolige Bakke med for dette området, som er avsatt til offentlig formål i arealplan, neppe, eller vil ikke, kunne gi fylkesmannen mulighet for å komme med innsigelser. Det er allerede avsatt, og dermed ikke i grunnlag for å komme med innsigelser. At vi måtte ha meninger om at vi ønsker eller skulle omdisponere det, det er noe helt annet. Så er det sånn at, jeg forstår jo at posisjonsforslaget antageligvis blir vedtatt, de holder fortsatt åpning for at ASAK kan bli brukt, antar jeg, forstår det sånn. Av det så følger det, sånn jeg ser det, at dere er nødt til å fatte et vedtak til, og det er å stoppe den reguleringsplanen som nå er lagt ut på høring. Forutsatt at dere ikke tror at prosjektet kan gjennomføres med det arealet som da det blir begrenset til. Så jeg vil oppfordre dere i så fall til å fatte et vedtak til om at planen som er lagt ut på høringen blir stoppet litt videre. Takk. Da det Solveig Østby Vitanza og Johan Johansson gjør seg klar. Johansen. Takk, ordfører. Jeg vil bare rydde opp i litt misforståelser her, kanskje, fordi det har vært mye snakk om etter vi kom tilbake om denne måneden. Jeg vil bare vise til kommunedirektørens sakspapirer, hvor det står at arbeidsgruppa vil ha ferdig konkurransegrunnlag som skal legges frem politisk i mars 2020. Det derfor vi snakker om denne måneden, så denne saken kommer til å komme opp som en følge av det som står i sakspapiren til i dag. Og det i den forbindelse som vi ser at vi kan da også få se dette konseptet som skal bli lagt frem for oss med andre perspektiver som vi ønsker belyst. Så derav denne måneden som vi snakker om. Jeg vil også i den sammenheng vise til siste del av forslaget til vedtak, som der det står at punktene over samt løsningsforslag og så videre vil ikke legges frem til politisk behandling før anbudsprosess, som jo i tråd med det kommunedirektøren også har lagt frem i referatsaken til i dag. Så synes jeg Joachim Karlsson hadde et veldig fint innlegg her om brukermedvirkning, også som det innspilt til et tidligere innspill her, hvor vi går ut og gjør administrasjon. Det er jo, jeg vil jo påstå at
Det det motsatte vi gjør når vi ønsker at dette her skal fremmes i kommunestyret. Jeg regner at alle her snakker med folk ute på gata, og alle kjenner noen. Så vi går alle rundt og snakker med folk. Men når vi tar imot disse signalene, så i stedet for at vi hver og en skal sitte med den kunnskapen, så ønsker vi at dette her skal fremmes av administrasjonen, sånn at vi alle sitter med et felles grunnlag. Og det synes jeg nyttig verktøy for oss politikere. Takk. Takk til deg. Så det en replikk fra Fredrik Holm. Takk for det. Jeg legger til grunn at arbeidsgruppas resultat skal inn i en ny reguleringsplan som skal ut på høring, hvor det da skal ligge ute med 2 måneders frist da også. Da vi allerede på mars, pluss minst 2 måneder før vi kan komme til videre arbeid i saken. Takk. Takk for det, Jan Johansen. Vær så god. Takk, ordfører. Det første jeg vil si at ja, posisjonen ikke alltid enig i alle saker. Vi har faktisk takhøyde for å være uenige, og vi faktisk interessert i å lytte til argumentene opposisjonen har. Og kommer det gode argumenter, så vil vi ta dem med oss. Vi ser ikke på det som en svakhet, vi ser på det som en styrke. Ellers, så det vi opptatt av jo brukerne. Det ikke noe tvil om det. Og det snakkes jo om brukerne som en ensartet gruppe. Men sånn jeg har forstått det, så det ganske mange forskjellige typer brukere som skal bruke det. Det det som det hensiktsmessige for alle? Det kommer heller ikke fram. Hvem det, hvilke grupper det som virkelig vil ha nytte av å bruke det? Hvem det som kunne ha bedre utbytte av å være på en annen lokasjon? Det ikke sånn at det må være en stor, det kan også være flere mindre dagsentre som da tilpasset forskjellige brukergrupper. Jeg også usikker på om det eller hvilken grad det vurdert. Jeg har ikke sett og lest noe om det enda. Og der var jo NFU ganske tydelig at de foretrekker at det ikke store sentraliserte dagsenter. De foretrekker at det flere mindre. Og i tillegg, som Joakim har sagt før meg og andre, altså vi ønsker å ha fokus på folkehelse. Vi har snakket om det tidligere i dag. Og da, når det kommer større saker opp, så må folkehelseperspektivet bli vurdert på flere synspunkter, og så må det være en del av fra saksfremlegget. Det det jo ikke. Skal vi jobbe fremtidsrettet og strukturert med folkehelse, så må det hele tiden vurderes. Det må være grunnpremiss. Og det samme at skal vi jobbe for klima og miljø, så må også klima være en vurdering i alle større saker. Hvis ikke, så jobber vi jo ikke med det. Da det bare noe vi snakker om, men vi gjør det ikke i realiteten. Og da, ja, det en ny posisjon. Og vi ønsker ikke å veta, i hvert fall noen partier i den nye posisjonen, ønsker ikke at vi skal veta da nye store saker og utbygginger uten at det vurdert. Hvordan skal vi nå kuttmålet vårt da? Det å jobbe for klimamiljø faktisk å ta det med i vurderingen av alle saker, inkludert denne. Så vil jeg også si, etter hvert som man får mer informasjon, så det også lettere å ta en god vurdering. Jeg har heller ikke noe imot å skulle gå for A-sak når vi får mer informasjon, og det viser at det det beste for brukerne og i det større perspektiv. Men sånn som det foreligger nå, så synes jeg kunnskapsgrunnlaget det for mange hull, det for mange ting som mangler, og det her skal faktisk de bruke i 10 år fremover. Takk. Takk til Johan Johansson. Så det Helge Bergseth Banksmoen. Så strek satt for lenge siden, så det tas ikke inn nye innlegg nå. Vær så god. Og Håvard Tafjord kan gjøre seg klar. Takk for det, ordfører. Dette en veldig viktig sak, synes jeg, og jeg tenker at vi må ha på plass et nytt arbeids- og aktivitetssenter så fort som overhodet mulig. Så det at vi har løftet den saken til politisk behandling i dag, det som jeg støtter meg til det Jens Bakke sier, at det en prioritering av saken. Endelig skjer det noe, endelig blir det snakket om. Så, men det jeg egentlig har lyst til å si her nå, det at jeg har lyst til å snu saken litt på, morsom skrive for deg, snu saken litt på jordet, står her, men det ikke det, det på hodet. Jeg har lyst til å snu saken litt på hodet.
Og så har jeg lyst til å sende et spørsmål tilbake til opposisjonen, for de har spurt oss med en del spørsmål nå, så jeg har lyst til å sende et tilbake. Denne samlokaliseringen av tjenestene, det er jo fremført som en økonomisk lønnsom investering. Så de økonomiske effektene av tiltaket er veldig godt redegjort for i sakspapirene. I lys av det så lurer jeg veldig på hvor jeg finner utredningen og grunnlaget for den vissheten som dere sitter med, for at denne samlokaliseringen vil være helt udelt positiv for denne gruppen dette gjelder for. Og her er det personer med veldig ulike behov og veldig ulike forutsetninger for aktivitet. Takk. Takk til Helge Beiseth Bangsmoen. Da er det Håvard Tafjord. Takk, ordfører, kommunestyret. Vi sitter selvsagt ikke med noen visshet om at prosjektet på ASAK vil dekke alle brukerne sitt behov. Men det vi vet, og da tenkte jeg skulle bare referere til hva kommunedirektøren har skrevet i saksfremlegget som vi behandler her nå, og det er under, da, under overskriften 2019. Juni ble gitt ny status til arbeid på ASAK til Hovedutvalg for helse, omsorg og sosiale tjenester. Medvirkningsprosess pågikk. Det samme var kontroll av bygningsmasse og teknisk. Så hopper jeg over et avsnitt, og så går jeg videre ned til to avsnitt. I 2019 har det vært flere møter i arbeidsgruppa på Bostadlund. Hver av de berørte avdelingene har sin egen kontaktperson. Og hver avdeling har jobbet mye med utforming av lokaliteter og beskrevet sine behov. Dette er blitt levert videre til eiendom og arkitekt, og det har blitt gjort fortløpende justeringer i samarbeid med arkitekten. Både plasstillitsvalgte og verneombud har vært deltagende i dette arbeidet. I tillegg har det vært oppe i brukerrådet på Bostadlund. Det har vært stor medvirkning hos alle ansatte. Sen høst 2019 deltok avdelingsleder og verneombud i et møte med prosjekteringsgruppa. Prosjekteringsgruppa var da på befaring hos de aktuelle avdelingene, også lokasjonen på ASAK. Det ble foretatt en gjennomgang av arealbehov og tidligere tegninger. Som det fremkommer, så har det vært en bred medvirkningsprosess, og den har pågått over tid. Når man nå igjen skal ha en ny runde med prosess, så opplever jeg dette her som en skinnprosess. Det er ikke det her man er ute etter. Dette ligger i papirene. Det ligger masse informasjon om det i saksfremlegget fra 2017. Det er ikke ny informasjon dere ønsker. Det er en utsettelse. Det er en utsettelse. Dere er ikke enige om at det skal være der, og det er forskjellige grunner til det. Noen er mot det fordi at dere er mot eller for jordvern, og noen fordi at man ønsker å plassere det andre stedet fordi at miljøavtrykket blir for stort. Dere er ikke enige om at ASAK skal kunne brukes. Ut fra hva kommunedirektøren redegjorde for i stad, så vil det ikke være mulig, eller i hvert fall så er det veldig vanskelig å få dette prosjektet i havn dersom man utelukker de fire målene med utearealer. Så det dere i realiteten gjør er ikke å utsette dette til neste kommunestyremøte. Og det er ikke det at jeg har en kule jeg kan se inn i, som blir hevdet fra Rødt. Det er jo rett og slett bare å høre hva som blir sagt. Det er ikke en spådom. Det er jo bare å høre hva som blir sagt. Dere er jo ikke enige om... For det første er dere ikke enige om hvorfor dere er imot, og dere er heller ikke enige om at dette her vil la seg gjennomføre på ASAK. Nå har det altså gått over tiden her. Da sier jeg takk for meg. Senterpartiet, dere har jobbet sammen med oss i forrige periode, og da var dere for. Takk. Ja. Vi har kommet til en rekke påstander her litt på slutten av, og nå har man ingen mulighet for å gi tilsvar på det, men det er litt uheldig
at man gjør det, men det vil kanskje slå ned på en annen gang. At etter at strek er satt, så er det veldig uheldig når man kommer med både anklager og påstander, uten at man får anledning til å gi tilsvar. Men nå er det Fredrik Holm som skal avslutte. Vær så god. Takk for det, ordfører. Under en lignende sak vedrørende O skole så ble det sagt at man skal lytte til de ansatte, og de ansattes mening ble tillagt svært stor vekt. I denne saken har de ansatte nå gått ut og sagt at de frykter for konsekvensen dette her. Det er ansatte som varsler om daglige brudd på arbeidsmiljøloven. Og nå skal vi godta at det skjer igjen 3, 4, 5, 6, 7 måneder til i beste fall. Under et påskudd av at man ønsker nye prosesser, man ønsker ny informasjon, som i dag beviselig er fremlagt, ligger der. Det her er en skinnprosess hvor det er en rekke vikarierende motiv for å starte en fullstendig ny lokaliseringsdebatt rundt et prosjekt som vil sette en av de svakeste gruppene i samfunnet i uvisse nok en gang. Man viser til en høringsinstans og vekter hele sin argumentasjon på deres innspill om at prosessen ikke var god nok. Og slik jeg oppfatter det, glatt velger å overse de andre innspillene som har kommet. Det har blitt sagt av smarte folk en gang at man er ikke nødvendigvis interessert i å høre meningen din. Man er interessert i å høre sin mening ut av deres munn. Her kan det virke som man venter på at brukergruppene skal gi de svarene som bygger opp under det politiske ønsket, som for øvrig framstår som ganske uvisst. Når vi går til votering, så vil det være to forslag på tavla der. Ett vil sette ansatte i kommunen og brukere ut i uvisse, garantert mer enn en måned, forhåpentligvis ikke mer enn 3-4 år. Et forslag vil sørge for at vi forsinker prosessen faktisk med en måned, hvor man kan legge ut det opprinnelige forslaget, det opprinnelige prosjektet som har vært jobbet fram i tett dialog med brukere og ansatte over de siste 10 årene, og sørge for at vi kan komme i gang innen skapelig tid. Hver enkelt representant får gjøre sitt valg i denne saken, og så må man svare for valget sitt og forsvare det ovenfor både brukere, ansatte og kommunens innbyggere for øvrig. Takk. Ja, takk til Fredrik Holm. Da er vi nå kommet på slutten av talerlista. Det foreligger to forslag. Det ene forslaget er fremmet av Solveig Østby Vitanza, og det andre forslaget er fremmet av Fredrik Holm. Kan vi sette disse to forslagene opp mot hverandre? Det er greit. Da går vi til avstemning. De som støtter forslaget fra Solveig Østby Vitanza, de forholder seg i ro. De som støtter forslaget fra Fredrik Holm, de viser det ved stemmetegn, og det stemmes. Ja. Da har Holm sitt forslag fått 19 stemmer, og Solveig Østby Vitanza har fått 20 stemmer. Ja, da er vi kommet til veis ende på sakslisten, men vi har tre forespørsler. Og da kan vi starte med forespørselen fra Fredrik Holm. Vær så god. Takk for det, ordfører. Forespørselen er sendt inn på forhånd og skal være kjent for ordfører og posisjonen, slik at det har i hvert fall noe mulighet til å områ seg og tenke litt på svaret. Forespørselen lyder som følgende.
Høyre og KrF foreslo i sitt budsjett å utrede mulighetene for en alternativ opplæringsarena som også omfatter barneskolen. Dette forslaget ble positivt mottatt av posisjonen i debatten. I dag har Halden kommune skolemiljøsenteret som en del av opplæringstilbudet på ungdomstrinnet, og vi ønsker å se på mulighetene for å utvide dette til å bli en større og integrert del av kommunens utdanningstilbud. Skolemiljøsenteret gjør en formidabel jobb, men går kanskje litt under radaren når man drøfter skoletilbud i Halden. Med bakgrunnen dette ønsker jeg å stille to spørsmål. 1. Vil ordføreren bidra til bevisstgjøring rundt skolemiljøsenteret ved å for eksempel invitere til en informasjonsrunde i forkant av et kommunestyremøte? Og 2. Vil posisjonen følge opp diskusjoner knyttet til budsjettet og sette i gang et politisk arbeid for å se på om det er hensiktsmessig å utvide kommunens opplæringstilbud gjennom en pedagogisk styrt alternativ opplæringsarena? Takk. Ja, takk til Fredrik Holm for den forespørselen. Den finner vi i samarbeidspartiene også meget interessant. Vi er helt enige at skolemiljøsenteret gjør en formidabel jobb. Det er et godt innspill som jeg vil ta med meg videre. For samarbeidspartiene er det viktig at barn og unge i skolen skal få det tilbudet som gjør at de mestrer skolehverdagen, og at dens krav og de kravene som stilles der best mulig, og at de står godt rustet til å møte voksenlivets utfordringer. Og da må vi se på hvilke måter kommunen ivaretar og tilrettelegger for hvert enkelt barn. Gode pedagogiske alternative læringsarenaer kan være en slik måte. Svaret er avgitt. Så har vi forespørsel fra Tor Edqvist. Vær så god. Ja, ordfører. Halden har i mange år vært vertsby og vertskommune for NCE PRM-en, Norwegian Center of Expertise, som vel er et av de absolutt mest vellykka sentrene som av de 11 sentrene rundt omkring i Norge. Dette har gitt kommunens ledere muligheten til å delta på Olympiatoppens lederutviklingsprogram. Vi har hatt muligheten her til å være piloter på mange nye tekniske løsninger. Vi har vunnet priser og utmerkelser for første gang nesten i Haldens historie, flere stykker, som blant annet NCE har vært med på å utvikle, sammen med IFE og Høyskolen. Nå er bidraget til NCE som vertsby, eller fra Halden som vertsby, blitt strøket fra posisjonens budsjett for 2020. Anser ordføreren at Halden fortsatt er fullt medlem av Norwegian Center of Expertise i Halden? Har du lest hele ditt forespørsel nå? Ja. Ja, vi er i god dialog med NCE, og de behandler oss fortsatt som medlemmer i klyngene, både den ordinære og den nyopprettede AI-klyngen. Vi skal ha møte med Knut Johansen på mandag, og der drøfte den videre prosessen som vi nå er inne i. Svaret er avgitt. Da har vi en forespørsel igjen, og det er Nils Sagstuen. Vær så god. Ja, takk. Jeg har en forespørsel i forbindelse med overskridelsene på budsjettet til NAV. Det er med stor bekymring at det nå er en overskridelse på NAVs budsjett for 2019 med ca. 14 millioner. I forhold til budsjett for 2020, som er på ca. De er på 63,7 millioner, så er det et avvik på over 10 millioner. Det betyr at om budsjettet skal følges, så vil det få drastiske følger for de som trenger deres bistand. Det er ikke nok at dette
skal vurderes av administrasjon i forbindelse med økonomiplan de kommende 4 årene når den skal behandles til sommeren. Forespørselen blir da, vil ordfører medvirke til at det uten opphold vil bli foretatt nødvendige budsjettjusteringer slik kommuneloven har bestemmelser for da det her trengs flere økonomiske midler. Det er ikke forsvarlig at dette området i kommunen ikke skal få de midlene som trengs til flere sårbare grupper. Ordføreren har i flere intervjuer i HA fremført at dette er et satsningsområde for det nye politiske flertallet. Ja, takk for den. Kommunestyret, vi har vedtatt en månedlig økonomirapportering, og kommunedirektøren har i flere år rapportert månedlig til kommunestyret på den økonomiske utviklingen. Og dette skal vi også gjøre i 2020 og følge med på dette. Ordføreren vil derfor avvente kommunedirektørens økonomirapportering per januar 2020, som fremlegges for formannskapet 27. februar og for kommunestyret 13. mars. Svaret er avgitt. Takk. Ja, da ser det ut som vi har kommet til veis ende. Før dere går, jeg vil bare formidle videre, og det går på den maten vi får. Pizza er vel og bra, men det har vært noen spørsmål her om vi kanskje kunne få noe mer kortreist mat, og at vi kanskje Halden Arbeid og Vekst kunne få en oppgave å lage en suppe eller en gryterett eller noe sånt en gang imellom, sånn at vi får litt variasjon i kosten som kan være både miljøvennlig og god. Jeg tenkte grønnsaker. Ja. Ja. Ja, takk for det. Vel hjem.